Velkommen til dere som fremmøtt, og velkommen til de vi måtte eventuelt ha med oss på streamingen. Og vi nå på Setesdalsmuseet på Rysta, og skal starte opp et lite seminar om immateriell kulturarv. Og det Norges Museumsforbund som hovedarrangør i samarbeid med Setesdalsmuseet, AMA. Og det seksjon for immateriell kulturarv som står for dette seminaret og innholdet i det. Seksjon for immateriell kulturarv en del av Museumsforbundet sitt faglige og fagpolitiske arbeid, og skal være arena for faglig utvikling og diskusjon om immateriell kulturarv. Og i styret for seksjonen Heidi Rikardsson, Anne-Kristin Moe og Ellen Witt, og så meg, som heter Anna Stella Karlsdottir, og skal lede dette seminaret i dag. Det som blitt informert i forhold til streamingen, at det kun dag 1 som vil bli streamet, men vi streamer også morgendagen, og den kan sikkert være like stor interesse, for da skal vi snakke om hvordan Setesdal og AMA arbeider med immateriell kulturarv. Og så får vi også forskjellige døme på hvordan museene i Norge, de som her på seminaret, arbeider med kulturen. Vi har jobbet med immateriell kulturarv på flere forskjellige vis. Og vi har hatt seminar både på industrielle kulturminner, på Fartøyvernsenter og ved Lom Fjellmuseum. I dag så hadde vi håp om at vi kan få sett litt fokus på problemstillinger og utfordringer med hvordan påvirker det vår måte å arbeide med kultur når et kulturelement får opphøyt status og så sterk fokus fra omverdenen. Men for å få en skikkelig logisk rekkefølge på dette her, så må vi jo høre hvordan UNESCO arbeider med dette her og hva de mener om dette. Og da vil jeg be leder for den norske UNESCO-kommisjonen om å dele med oss. Vær så god. Ja, navnet mitt Tora Aasland, med to A-er. Du ser det står litt feil i siste utgaven av programmet, men jeg skulle hatt det på denne presentasjons første bilde her, men jeg da leder av den norske UNESCO-kommisjonen. Og har vært, jeg sitter da på 8. året faktisk som det. Nå blir det en ny kommisjon neste år. Men jeg skal snakke da om litt himmelen over Setesdalskulturen som nå innskrevet på den listen over immateriell kulturarv, den representative listen. Og jeg skal si litt om forpliktelser og muligheter som dette innebærer. Det har vært stort å få være med på dette, og i den grad dere ikke husker på det hele tiden, så jo da faktisk alt som har med UNESCO og konkrete ting og prosesser å gjøre, som en del av FN, så det egentlig et gedigent fredsprosjekt, det hele. Så dere en del av et fredsprosjekt, dere som arbeider med Setesdalskulturen her i Setesdal. Og dette første ledd i begrunnelsen for etableringen av UNESCO i 1945. Det var den første organisasjonen som FN etablerte etter at selve FN var startet. Siden krig har sitt opphav i menneskesinnet, det i menneskesinnet at forsvaret for fred må bygges opp. Så vanskelig og så enkelt. Dette var i 1945, og det våre forfedre og formødre, var noen formødre, men var vel flest forfedre som satt der og skulle samle opp stumpene etter krigen, både materielt og det immaterielle. De trodde på det som de viktige i menneskesinnet, viktige verdiene for å skape fred. Og UNESCO står for, som dere kanskje vet, UN FN. EN står for Education, S-en for Science, og C-en for Culture. Og det det siste vi skal snakke om her nå. Det egentlig en C til, Communication, som altså ytringsfrihet, som UNESCO også har ansvaret for.
Her da mandatet med fred som et sentralt mål, og med ganske mange aktiviteter. Kulturelt mangfold, interkulturell dialog, menneskerettigheter, gjensidig forståelse, ytringsfrihet, toleranse, respekt og så videre. Og det som disse forfedrene i 1945 trodde på, det var at freden nettopp skulle sikres ved hjelp av kunnskap, vitenskap, kultur og ytringsfrihet. Og sammen med det som også er viktige verdier, overordnede verdier, respekt, toleranse, tilhørighet, solidaritet og trygghet. Tilhørighet skal vi komme sterkt tilbake til, for det handler om dette immaterielle i kulturen. Men jeg pleier ofte, når jeg snakker om dette, å ha med et lite dikt av Sissel Mørk, som selv opplevde krigen som barn, og hun skriver om trygghet på denne måten. Vi som sov med klær og sko på noen hundre netter, vi som våknet bak sorte gardiner når alarmen flenget søvnen, vi som ble båret ned i kalde kjellere og lekte stille på murgulv ved de voksnes føtter. Frykten eier oss ennå, for vi hadde ikke forstand å erkjenne den i, vi hadde ikke språk å drøfte den i. Frykten flyttet bare inn i oss uten motstand og bor her fremdeles som et evinnelig rop om trygghet. Og det den tryggheten vi vil prøve å skape gjennom alle UNESCOs aktiviteter. Og mandatet jo svært og voldsomt, men intet mindre enn å styrke internasjonal fred og menneskenes velferd basert på gjensidig respekt, demokratiske prinsipper, respekt for menneskeverdet, internasjonal solidaritet og menneskenes åndelige og moralske samhold. Det var jo en gjenoppbygging etter krigen her i Norge også, og det var noen som skrev et kulturbrev til regjeringen. En ting var at landet skulle bygges opp igjen materielt. Mye var ødelagt, men mye var også ødelagt når det gjaldt det kulturelle innholdet. Og alt fra bibliotek og skoler og museer, og alt var nevnt i det kulturbrevet som forfattere og redaktører sendte til den nye regjeringen i Norge i 1945, og ba om at man også tok hensyn til dette. Innholdet var også viktig, ikke bare bygningene og infrastrukturen. Etter at UNESCO og FN hadde eksistert en stund, utfordringene kom jo etter hvert, og i parentes bemerket så har jeg fremdeles til gode å se noe som aner noe som bedre enn FN, for å holde landene sammen, for å skape fred. Jeg tror ikke det finnes noe bedre enn det, men vi må stelle godt med det, og det noen utfordringer. Og den aller første utfordringen i UNESCO-sammenheng, den kom på 1960-tallet, da man altså skulle bygge Aswan-dammen i Egypt og demme opp Nilen, og der viste det seg jo at det var ganske mye flott som da kom til å bli borte hvis det skulle bli vann over det hele. Og da begynte den såkalte Nubia-kampanjen, som var utgangspunktet for den aller første viktige kulturkonvensjonen som UNESCO vedtok. Og det da, og Norge har da ratifisert, det vil bare nevne tre konvensjoner her som viktige. Den ene om væpnet konflikt, som Haag-konvensjonen av 1952. Det var spilleregler for å ta vare på kulturen i forbindelse med væpnet konflikt. I forbindelse med oppfølgingen av denne konvensjonen så har både UNESCO med alt sitt og for eksempel organisasjoner som Røde Kors og andre spilt en viktig rolle i å ta vare på ting, og det finnes fremdeles eksempler på at noen opplært og kan ta vare på ting hvis det skjer angrep. Og så det den berømmelige 1972-konvensjonen, som kanskje den mest populære verdensarvkonvensjonen, om vern av verdens natur- og kulturarv. Og da, den kom jo da som en følge av blant annet den Nubia-kampanjen og ganske mye annet. Og så kom konvensjonen om immateriell kulturarv, i 2003, og Norge ratifiserte den i 2007. Norge har ratifisert alle disse tre konvensjonene. Det betyr at vi faktisk har en forpliktelse til å følge dem opp. Og hvis jeg bare veldig kort før jeg begynner å snakke om den immaterielle, så har vi da som en del av verdensarvkonvensjonen, altså steder eller natur som har en unik og universell verdi. Vi har 8 innskrivninger. Det Urnes stavkirke,
Det Bryggen I Bergen, som det bildet her. Det Røros, Bergstad og Sirkumferensen, rundt området rundt Røros. Det bergkunsten I Alta, altså helleristninger. Det Vestlands fjordlandskap, Geirangerfjorden og Nærøyfjorden. Det Vegaøyan I Nordland. Det Struves meridian, måte å måle jordas krumning på, hvor vi har noen punkter I Finnmark. Og det det siste og nyeste innskrivningen fra 2015, Rjukan-Notodden industriarv. Det de åtte juvelene vi har. Og hvis ikke, altså min oppgave og kommisjonens oppgave å fortelle regjeringen at dette må vi passe godt på. Vi må ikke ha alt for mange cruiseskip inne I Geirangerfjorden, vi må ikke legge oppdrettsanlegg rett I Vegaøyan, og vi må ikke kanskje bare diskutere om vi skal legge noen bybane foran dette her, bildet her, med bryggen. Så kom da, det Norge har åtte steder, da. Det mye for et lite land. Og sånn som vi tenker I stort I UNESCO nå, så det deler av verden som har alt for lite I forhold til folkemengden og I forhold til sine tradisjoner. Nå sitter også Norge I verdensarvkomiteen, som den som bestemmer alt dette. Vi sitter der nå I en periode. Og da det litt sånn underforstått avtale at vi skal jobbe veldig mye for å få enda flere steder på verdensarvlista, altså den materielle, med natur og materielle ting, nå. Det mange kandidater og mange fine steder som kunne komme der, men det andre muligheter, og det skal jeg nå virkelig komme til. Skal vi se, nå gjelder det å gå riktig vei her. Og det da erkjennelsen, som kanskje ble veldig tydelig I forbindelse med, når vi hadde rundet årtusenskiftet, at kulturarven vår, som jo selvfølgelig verdensarven inngår I, den slutter ikke ved monumenter og samlinger av materielle ting. Den inkluderer også tradisjoner og livsformer som arvet fra tidligere generasjoner og overført til våre etterkommere. Og det da den immaterielle kulturarven kommer inn, med heldigvis ulike former for lister, og en ganske omfattende tenking omkring det å ta vare på skikker og ritualer, festlige begivenheter, I kombinasjon med kunnskap om natur og samfunn. Så kulturminner ikke bare ting, men en moderne, levende ressurs og danner grunnlaget for lokalsamfunn gjennom historie og beliggenhet og språk, musikk, og sang, og dans, og tradisjoner. Så det å skjerpe bevisstheten omkring kulturminner, hvordan det bygger bro, også på tvers av mye, også fra fortid til fremtid, det også målet for det europeiske kulturarvåret I 2018. Og daværende generaldirektør, da dette ble vedtatt på begynnelsen av 2000-tallet I UNESCO, Irina Bokova, hun sa følgende. Kultur like viktig for demokratiet som en fri presse, og det en dyp forståelse I UNESCO for at UNESCOs mandat innen kommunikasjon og kultur, ytringsfrihet og kulturarv sammenvevd og kan ikke bli delt. Menneskets sinn ett, og vi kan ikke skille utdanning, kultur, vitenskap, ytringsfrihet. Alle like nødvendige for å skape en kultur for fred og tolerans. Og den erkjennelsen sank etter hvert ganske dypt inn, og da jeg kom inn I UNESCO-sammenheng, så det en god balanse mellom den verdensarv, altså den materielle delen, og denne. Og så kommer vi da til den første av våre innskrivninger på den immaterielle kulturarvlista. Dette da Oselvaren, tradisjonen med båtbygging fra Os, og den på en liste for gode eksempler. Innenfor den immaterielle kulturarven. Og vi synes det var veldig flott. Det ikke båten I seg selv, men det kunsten å bygge den, som egentlig det vi har listeført. Og så vi her. Og det var en stor begivenhet I fjor, da Setesdal Spellemannslag og Setesdalskulturen kom på lista. Apropos streaming av møter, jeg så det møtet I Colombia på stream hjemme, og det var en fantastisk opplevelse å være med på. Så det som Gunnar Stubseth skal snakke litt om etter at jeg ferdig her nå, det den lange og tålmodighetskrevende prosessen for Setesdal Spellemannslag,
at det helt avgjørende med ildsjeler, med utholdenhet og folk som kan noe om det de holder på med og brenner for det. Mye kunnskap og hardt arbeid. Og jeg helt overbevist om at dette har vært en nyttig læring for alle som var med, og vi bør også gjøre det til nyttig læring for mange, mange flere. Så her er det da bare noen eksempler på hva dette handler om, det vi sitter midt i dag. Praktisering av tradisjonell musikk og dans i Setesdal. Det er spill, og det er dans, og det er stev. Og det er gangaren, Setesdalsgangaren, som dere ser de trener på her. Og det er munnharpe. Bruk av munnharpe til... Og det er viktig å understreke at utøverne har faktisk definisjonsmakta. Det er ingen andre som kan komme og fortelle folk som driver med dette her i Setesdal og formidler Setesdalskulturen hvordan det skal være. Det er utøverne som er viktig. Så det er de aktørene, de aktive menneskene som er i dette, som bringer dette videre. Jeg har bare tatt med ett eksempel fra en annen som er innskrevet på den samme lista. Det er en svensk fortelletradisjon som også er på UNESCOs liste. Og dere, hvis dere ser han karen som står og forteller barna i barnehagen en eller annen, det kan være Astrid Lindgren-fortelling, eller jeg vet ikke hva det er. Men det som er budskapet her er at levende tradisjoner som forteller kunst eller dans og stev og slike ting, det er en kilde til i seg selv til kulturelt mangfold. Og det er en garantist for bærekraftig utvikling. Og det er altså et middel til å bringe menneskene nærmere hverandre. Og det er jo ganske flott da. Det er jo stort, en garantist for bærekraftig utvikling, at man får til sånt som dette her, og at man holder det ved like. Og det er jo akkurat det vi skal prøve på, og hvis jeg skal etter hvert si noe om hva som ligger foran av muligheter for dere også, og for oss alle sammen. Det nordiske står veldig sterkt i UNESCO-sammenheng, og vi var sammen på Færøyene på et møte i fjor, eller var det kanskje året før, og der snakket de om, de har ikke noe på lista, men de har en veldig sterk tradisjon i den færøyske kjededansen, som de kaller det. Altså de kaller det på færøysk slide ring. Og da går de, altså jeg vet ikke om dere har sett det, men de går i en ring etter hverandre. Og det som slår alle, og som en var veldig flink til å snakke om, det er at det er ganske kjedelig å se på. For de går i ring, og det er det som skjer. De synger en sang, eller sagasang. Men å være med i det, det er noe helt annet. Å være del av det, og jeg har prøvd begge deler. Jeg har både prøvd å se på og være med i en del av det, som en del av det. Og det er noe helt annet. For da blir det en opplevelse i seg selv, og du går der sammen med mange andre mennesker. Og hvis de ikke bare går i ring, så kjede, altså de snor seg som en orm, ikke sant? Hvis de skal gå over lange strekninger, så treffer du jo stadig nye mennesker, og du er der, og du synger, og du danser veldig enkle trinn. Så det er en, synes jeg var en interessant konstatering, at det er ikke alt som er uttrykk for noe som skal være underholdning i den forstand. Vi er jo veldig vant til det i vår tid, at alt skal kunne være underholdning og underholdende mens vi sitter og ser på. Mens her er det å få fram det vi selv kan være en del av, som er kanskje et av de viktige poengene. Hvis vi skal si noe om hva som utfordrer og truer, har vi nå et samfunn i endring og omforming. Jeg har tatt med noe av ødeleggelsene i Syria, eller Aleppo er det vel, på bildet her. Bare for å vise hvor ille noen land har det med sine kulturminner. Men vi har også en mangekulturell samfunnsutvikling. Vi har kanskje en konflikt eller en motsetning mellom tradisjon på den ene siden og konflikter, krig og globalisering, altså det at verdensmakten skal bli større og det skal være så mye rom for den enkelte delkultur. Men vi har alltid hatt behov for møteplasser og kunnskapsressurser, og det viser seg jo veldig ofte at det er nettopp disse møteplassene som blir angrepet. For eksempel bygninger som har vært i forskjellige religioner, brukt av, som kirkebygninger eller andre møteplasser. Der er det strid om hvem som har definisjonsmakta på det, og så blir det konflikt, og så blir det ødeleggelser. Og så vet de som da vil være terrorister og ødelegge veldig godt akkurat hvor de skal sette inn støtet for å ødelegge mest mulig, jamfør det bildet over der. Men så er det også rom og muligheter for læring og verdiskaping
som vel som at det behov for møtesteder hvor meninger og kulturer brytes. Og det jo det som det store løftet som både FN og UNESCO nå står overfor, og dere en del av det, eller kulturen, den immaterielle kulturen en del av det. Så kom bærekraftmålene i 2015. Og det var de avløste da tusenårsmålene og en del andre mål man har hatt tidligere. Men dette var et gjennombrudd for dagens mer moderne FN-system. Alle verdens ledere, medlemmer av FN var med og bli enige om disse målene. Det ser veldig enkelt ut her med logoer og tall, men det jo masse delmål og veldig mye konkrete ting som ligger under hvert av disse målene. Men det aller viktigste av alle de 17 målene, det mål nummer 17. Og det heter på norsk samarbeid for å nå målene. Altså hvis ikke man klarer å samarbeide for å nå målene mellom alle disse områdene, enten med skole, helse, utvide fattigdom, livet på land og livet i havet, ikke sant? Alt det der. Hvis ikke man klarer å samarbeide, så har man tapt. Og det det som partnerskap, heter det, partnership heter det på engelsk. Jeg skal si litt om virkemidlene vi har. Legg til den verdensarvlista og den materielle kulturarven, som også egentlig relevante, og det da lærestoler, chairs. Vi har et system med UNESCO chairs, som altså en eller annen, et eller annet professor eller en person med akademisk stilling i et universitet eller høyskole, som med på å stimulere viktige initiativ. Vi har forbruk, altså hvordan hvor vi som forbrukere. Og vi har en universitet i Bergen som går på biosfære, og vi har en universitet i Stavanger som går på dialog. Og det de tre cheers som vi har. Og i tillegg så vi veldig glad for å høre at fylkeskommunen her i Agder har etablert eller vil gi noen ressurser til akkurat setesdalskulturen. For det kommer i tillegg, så kan man gjerne se til universitetet i Kristiansand om man har noen mulighet å få også en skjer. Men det fantastisk bra at de som myndigheter rundt omkring, både innenfor akademia, men også ellers, ser verdien av å støtte opp om det, særlig det som kommet på liste allerede. Men også det som gjerne vil på liste. For vi har da dette biosfæreprogrammet i Nordhordland, som det første i Norge. Det var jo på tide at vi fikk et der. Og det bildet kan ikke dere se så godt. Det tre herlige unger som står og møter en saueflokk, men jeg kaller det bildet fra felleskjøpet til Messi. For det en som står i felleskjøpedress, og så det en som Messi av de tre ungene. Og så det... Men det menneske og biosfære, det handler om samspillet mellom menneske og natur og kultur. Og det jo interessant å se at mens verdensarven, den rent fysiske verdensarven, veldig ofte vern, at du skal verne noe og ikke ødelegge det, så dette biosfæreprogrammet både vern og bruk. Og det noe norske, både de som jobber med plan- og bygningsloven og politikere rundt omkring i lokale samfunnene, liker det å kunne kombinere vern og bruk. Og i Nordhordland biosfæreområdet så ligger Mongstad, fabrikken, pluss at det ligger noen fredete laksefjorder og noen setegrener i en annen ende av området. Et svært geografisk område som inneholder veldig mye forskjellig. Som både viktig for vern, men ikke minst viktig for bruk og utvikling. Så det, jeg har tro på det som en viktig del av delting av det vi holder på med i UNESCO. Så har vi da en konvensjon om mangfold. Vern og fremme av et mangfold av kulturuttrykk, og det handler om veldig mye om det samme som i det rene immaterielle, men at man har respekt for hverandre og for ulike måter å gjøre på. Og her det jo, altså det jo viktig når det gjelder mangfoldet og den konvensjonen der, så legger de vekt på demokrati og toleranse og sosial rettferdighet som viktige verdier. Vi har også noe som heter, her heter det Unite for Identity og Unite for Heritage. Og det skrives da på litt sånn med Unite og for i stedet for ordet for, så det et firetall. Det jo sånn litt tricky, moderne måter å gjøre ting på, men uansett, det som viktig, det at du bygger opp om den tryggheten som jeg nevnte med Sissel Mørks dikt,
identiteten til folk, hvor de kommer fra, hva de har, at de ikke skal være redd for å formidle det de har vært vant til og har lært seg. Og det handler om å bygge den tryggheten som en del av identiteten. Og det er jo derfor, det er jo det de vet, de som vil ødelegge, de som ikke vil ha dette, de som er mot, de som vil ha en mye smalere definisjonsmakt, de vet akkurat hvor de skal gå hen for å gå rett i hjertet på det som er identiteten til det enkelte menneske da, som er en del av dette. Så det er det handler om veldig mye som er en del av den store helheten. Så kan vi si at det er, hvis vi skal se på de forskjellige målene, så har jeg tatt dem litt for meg, skal gjøre det avslutningsvis. Og det som kan kalles for beredskap og beskyttelse, kan kobles opp til mål nummer 4 om utdanning, mål nummer 11 om gode lokalsamfunn, mål nummer 13 om klima, å stoppe klimaendringene, og mål nummer 16 om fred og rettferdighet. Og da handler det, og dette har jeg hentet fra noen av disse publikasjonene som UNESCO har gitt ut, hvor de prøver å se disse målene, bærekraftmålene, i sammenheng med viktige deler av det UNESCO står for, som jeg har dratt igjennom nå, med verdensarv, med immateriell kulturarv, med biosfæreområdet og med mangfold, respekt for mangfoldet. Og dette handler om å beskytte natur- og kulturarven, og det handler om å etablere mottiltak mot klimarelaterte katastrofer, og det handler om et utstrakt samarbeid for å få tak i stjålne kulturarvgjenstander, som er dessverre en utbredt butikk rundt omkring. Det er et samarbeid for å hindre plyndring av steder, og det som er viktig, det er å ha risikoplaner, altså risikoanalyser og planer for hvordan man skal gjøre folket sterke, slik at de kan ha medarbeidere for å beskytte de verdifulle tingene alle steder. Det var en sak i Mali, hvor det var et bibliotek som ble angrepet, og delvis ødelagt, men der hadde de altså et system hvor de, med frivillige, som de fikk berget unna de aller viktigste av bøkene, fordi hadde de en plan som øyeblikkelig ble satt i aksjon, så de som ville ødelegge, de fikk bare ødelagt noe på overflaten. Og så er det selvfølgelig å avverge kontroll, eller vold og terrorisme og kriminalitet. Og hvis vi skal se på kulturen som tilrettelegger for bærekraftig utvikling, så har jeg satt de målene om et godt lokalsamfunn og om fred og rettferdighet, sånn litt i midten der, og rundt dem, så har vi da både god utdanning og helse, og målet om, bare tenke meg litt om nå, det er om ansvarlig forbruk og produksjon, ja, det er den der krøllete pila der, og så er det å stoppe klimaendringene, og så er det da livet på land, og likestilling mellom kjønnene. Altså det er da noen av de, hvis man går inn i delmål og forslag som går på disse målene, og ikke minst da det mål nummer 17 om samarbeid og fellesskap, så kan man finne gode og interessante utfordringer til hva man skal gjøre for å formidle dette videre og til konkrete handlinger. Og hvis man da også ser på kultur som tilrettelegger for en bærekraftig utvikling, med eksemplene med da mål nummer 12 og nummer 13, altså dette med ansvarlig produksjon og forbruk og det å stoppe klimaendringene, så er det jo både å være med på å fremme sammenhengen mellom det kulturelle mangfoldet og biomangfoldet for å få en sterkere miljømessig bærekraft. Og så er det å bruke kunnskap og ferdigheter om tradisjoner, fordi det gir motstandsdyktighet for å møte naturkatastrofer og klimaendringer. Det høres kanskje ut som det ikke henger sammen, men det gjør det. Fordi det gir kunnskap og ferdighet om tradisjoner, gir den tryggheten og den identiteten som skal til for at man gjør de andre mottrekkene på en riktig og ordentlig måte. Og det er ikke grunn til å glemme her at kultur er en ressurs for bærekraftig forbruk og produksjonsmåter. Og det å komme og se utover sin egen bås og se disse sammenhengene, tror jeg kan være veldig nyttig for arbeidet videre med
av den immaterielle kulturarven. Så jeg vet at jeg som leder av kommisjonen nå har et viktig ansvar for å fortelle mine overordnede myndigheter som sitter i diverse departementer, at nå må dere ikke glemme den immaterielle kulturarven. Det er greit nok med den materielle og med natur og kultur, men det er noe med innholdet her som vi også må ta et ansvar for. Det er litt mer krevende, men du verden, det går fint å se det i sammenheng med både helheten i disse målene og samtidig som det er kjempeverdifullt i seg selv. Og da har jeg da et siste bilde her. Nei, det siste. Det er da biblioteket i Alexandria, tegnet av Norske Snøhetta. Veldig fantastisk, og på den veggen, det er meg som har tatt bildet, jeg har vært der og sett det, helt fantastisk. På den veggen der, så står, i tillegg til disse punktene, så står det et tegn fra hvert eneste språk i hele verden. Det er risset inn i den hvite veggen der. Og da har jeg bare anslagsvis satt opp noen punkter som kan være noe å strekke seg etter i arbeidet videre med immateriell kulturarv. Det er selvfølgelig informasjon, mer kunnskap og bevisstgjøring. Og det er ikke bare å lese og pugge, men bevisstgjøring handler jo om at man da er i stand til også å handle og gjøre noen ting. Og samle seg og handle, ikke sant? Ikke bare være for seg, men også sammen. Og så er det å løfte tradisjonen, fordi her er det jo viktige tradisjoner som er utrolig både særpregete og viktige for de som har brakt dem så høyt på at de har kommet på lista. Men de tradisjonene kan godt løftes enda videre. Og da er det å tenke hvordan kan vi, på hvilken måte kan vi best gjøre det. Og da er det selvfølgelig mange metoder for videreføring, men her kan man også tenke hvilke nye metoder på videreføring kan vi bruke. Og det kan hende at denne koronasituasjonen har fått oss å tenke litt annerledes når det gjelder nye formidlings- og videreføringsmetoder. Og så er det det å ha en strategi. Vi må ha, og det er jo noe jeg forteller til mine overordnede, og jeg også sier til dere at dere må hjelpe til med, ha en strategi, en gjennomtenkt måte å jobbe på, både regionalt og nasjonalt. Det internasjonale er jo der, som en overbygning uansett, men vi må ha en regional og en nasjonal strategi. Og så er det dette med det internasjonale arbeidet og samarbeidet, som absolutt er kjempespennende. Jeg regner med at de som var i Colombia var til stede da setesdalskulturen ble skrevet inn på lista, fikk oppleve kulturuttrykk fra mange forskjellige land på mange forskjellige måter. Og det er nettopp det at her kan man på hver sin måte berike hverandre og bli en del av mål nummer 17, altså samarbeid for å nå målene. Så sier da vår flinke nye generaldirektør, hun har jo holdt på noen år enda, den franske Audrey Osler, Collective Intelligence in Action. Altså her gjelder det å være sammen og bruke det man har av kunnskap og erfaringer, og så må man rett og slett handle ut fra det. Så jeg ønsker alle som jobber med immateriell kulturarv lykke til, spesielt her i Setesdal, men jeg vet det er andre ting på beddingen. Og veldig flott at dere står på, og de erfaringene som setesdalskulturen har gjort seg og kan bringe videre, og kommer litt om det nå, den er gull verdt for dere alle sammen. Og ikke minst dere som da jobber i museene, som er en del av dette store systemet. Takk for oppmerksomheten, og lykke til! Vil jeg be Gunnar Stubseth om å være så veldig å bli koblet opp, holdt jeg på å si. Og du kan kanskje si litt om din bakgrunn utover det å være medlem av Setesdal Spellemannslag, for det har kanskje noe med også at man fikk igjennom den søknaden etter hvert, den kunnskapen om det immaterielle. Og mens de holder på med mikrofonen, så kan jeg gi litt praktisk informasjon, og det er at vi er litt forsinket. Nå kommer Gunnar Stubseth til å holde på i omlag 30 minutter, og når han er ferdig, så tar vi en 5 minutters pause før Marit Stranden kommer og forteller om sitt. Vær så god, Gunnar. Takk.
Ja, måste först säga, skulle jag säga lite om mig själv? Ja, lite grann. Jag tänkte du gjorde det, men... Väl, väl, för jag är det. Av faglig bakgrund så jag har jag musikutdanning och jag har pedagogisk utdanning och jag har... Jag är etnolog, en magistergrad i etnologi. Så jag har vinkling, rent faglig, på detta både utifrån musikalsk standpunkt och som erfaringskunskap som spelmanne. Och så har jag då den etnologiska tillnärmningen till detta stoffet som jag menar är väldigt viktig att ha och som självsagt har speglat sig av i detta arbete som vi har gjort i denna sammanhang. Och arbetsmässigt så har vi bort i väldigt många ting. Sista jobben min det var vi är rektor på Ole Bull Akademi på Voss i 10-årsperiod. Så kan väl säga en lite sån bred erfaring ifrån arbetslivet. Och nu är jag pensionist nu, så nu kan jag göra akkurat som jag vill. Kan jag spela fel hvis det passar och jag kan ta på mig uppdrag som detta hvis det passar och jag kan gå på jakt och jag kan göra många ting som passar med det jag har tid och lyst till. Arbetet med den här UNESCO-nominationen de vi har sagt är våra lång resa. Över 6 år helt med på. Så det är inte något vi kom väldigt lätt till, vi har sagt. Och det var väldigt lärorikt. Och det är vår upptura och det är vår nedtura. Och i det hela så är det ja, det var spännande, men det är vår krävjande. Och det är inte vår mycket penning och rotel med mig fänger lite grann resemedlar och några små penning av och till som jag kunde fänga däcka lite hotelluphall och slik ting, men i de stora och det hela så tror jag vi säger att det är våra arbete som vi har gjort av lyst och intresse och idealism inte minst. Vi har liksom haft tro på att detta var viktigt. Och så nå för han lyckas till slut så blev det ju nog så fantastiskt till jag då. Jag ska inte fortälja detaljer från mig igenom i denna resa. Nu kör Mari Stranden efterpå och vi säger en del med tefest en del ting och det är grejer för de olika fasen i detta arbete. Så jag tänkte också säga lite grann om några speciella ämne och kanske speciellt ting som vi arbetade med i starten som gjorde att vi måste avklara och i det hela få veta hur vi skulle arbeta med. Kort och gott, hur var det vi skulle arbeta med? Den som startade det här arbetet var ju Karin Margrethe Okstad som var här på museet som hon var projekt och har projektstilling för immateriell kulturarv. Och Karin Margrethe Okstad hon var ju dansare, har dans som specialfält. Och hon tog ju utgångspunkt i dansen och hon har haft fortid på råd för folkmusik och folkedans. Hon har samarbetat mycket med Egil Bakka bland andra. Och det var dansen i grunden som var utgångspunkt i av här för detta projekt som hur startade upp här. Och i dansmiljön vet jag och i Nordisk förening för folkdansforskning så var en del efter den konventionen kom i 2003 var det väl och blev ratificerad i 2007 av Norge så var det i dansmiljö av väldigt fokus på netto kunna dans blir en del av för dans folkdans in på den i lista för immateriell kulturarv UNESCO:s lista. De kom väldigt tidigt i stand och de kom också in på såna nordisk nivå. Det blev diskuterat för exempel pols och polskan om det kunde bli norsk-svensk samarbete. Det var tal om i Norge
springartypen, og kunne han få dette for den særegne springartradisjonen i Norge, kunne det være fra Halling. I det hele var veldig mange danseformer som var inne i billedet i de folkdansmiljøer som Kari Margrethe Åkstad var innenfor. Så de var litt av bakgrunnen for at hun har den kunnskapen å sette i gang med. Ja, kanskje Setesdalsgangene var de perfekte. For de som disse eier prosjektet eller diskusjoner enda tatt i, det var det at det kanskje ble for vide, at det ble for omfamnende. For Setesdal så har du da den i gangen som er veldig typisk akkurat for Setesdal. Så har du av greit avgrenset geografisk område, altså disse tre Setesdalskommunene, de var også en fordel hvis du skulle liksom få dette til å stå frem som et greit prosjekt å arbeide med. Så at Setesdal peker seg ut alt nok så tidlig, altså uavhengig faktisk av de som dreier med danske forskning, de har liksom kom litt frem til at Setesdal kunne være et slikt prosjekt som kunne fungere veldig fint. Og etter hvert da så ble dette, så sette Kari Margrethe i gang med dette prosjektet her på huset, slik at de var utgangspunktet for det her. Så ble jo hun syk da, og dette ble overtatt etter hvert av Setesdalsspillmannslag. Astrid Rysstad sitter sommer. Spillmannslaget ble en viktig del av de som, og miljøskjeft som drev dette via. Det ble frivillige, det ble laget opplegg som gjorde at dette kunne drives fram meg innenfor Setesdalsspillmannslag og medlemmen der som organisasjon. Og de er jo egentlig også de som er kjernen i dette, det er jo utøver Al-Sjavi som skal drive dette fram. Så jeg kalt at museet var en samarbeidspartner, men ikke den som drev prosjektet da vi kom ut i 2014, og det ble liksom av prosjekt blant medlemmen i laget. Så de var i grunn av veldig god utvikling som ja, jeg tror det kom av seg sjaf på en måte, for det var skapt en entusiasme i dette her, at dette var veldig spennende og feit i. Og så fikk du mobilisere miljøet på en veldig god måte. Og etter hvert så ble det da gjort en del ting som måtte gjøres i form av listeskriving og allting slik. Jeg skal ikke komme inn så mye på det, rent praktisk. Det kan Marit si litt om. Men jeg ble da ben om å skrive den første nominasjonsfilen, altså skrive dette inn på de der søknadsskjemaet, eller nominasjonsfilen som det heter, til UNESCO. Og det var jo et arbeid som var ganske krevende. Det slår meg liksom ennå at disse filene skal komme fra miljøet i Sjavi, men egentlig så krever jo det en god akademisk kompetanse til å gjøre det her, for det var veldig krevende, trodde jeg da, enda jeg kjenner jo både musikken og har erfaring med å skrive faglige ting, så var det likevel krevende, vil jeg si. Du får noen bokser som du skal fylle ut, og de skal fylles ut, og så skal du definere og være veldig presise i beskrivingen av dans og musikk i en sånn bokse. Det er ikke så enkelt. Og særlig i neste omgang, da vi fikk omsett dette her til engelsk, vi bruker en profesjonell omsetter som arbeider ved Universitetet i Agder, Sissel Reiche heter, som har arbeidet med dette, og likevel så var det vanskelig å omsette skikkelig til engelsk. Og da dette selv bearbeidet vi gjør i UNESCO-språk, der fikk vi da Marit veldig god hjelp av Marit Stranden med oss, så ble der ifra standard engelsk til UNESCO-språket, for å si det slik i hermetrekken. Så det er en komplisert prosess, det vil jeg bare si.
jeg tror at hvis vi har visst hvor komplisert det var, så er jeg ikke sikker vi har våget å begynne på det også. Men det er slik det er godt med stor oppgave å ikke vite hvor mye arbeid og hvor omfattende det kan være før du kommer til veksendelse, for du er ikke sikker du har begynt på det. Vel, noen av de tingene som vi strever med, og som jeg minnes jeg strever med, når vi understreker at jeg har veldig god hjelp av Egil Bakka i dette arbeidet, det første skrivearbeidet, og i det hele så var han fagperson som kjente UNESCO-systemet, og han har sett i diverse komiteer, vet jeg, og i det hele så kjenner jo han både dans og musikken, så han var en god referanse for meg i det første året da jeg skrev dette her, denne teksten på den nominasjonsfilen. Men de som vi også i miljøet arbeidet en del med, de var dette her med avgrensing. Altså, hva er kulturuttrykk? Og hva slags avgrenser skal du gjøre? Hva er gangerdans, for eksempel? Som jeg har begynt. Hva er gangerdansen? Er det bare dansen? Eller er det musikken til? Er det drakt, bunad? Mange tenker at en danse, for eksempel selvstadsgangeren, så har drakt, stakkene, bunad, veldig mye av de estetiske uttrykkene og kanskje måten du beveger deg på, er en del av danseopplevelsen. I alle fall det visuelle å se på, men også for danseren, så sier det de som danser i stakka, i buna, at det er noe helt annet å danse gangene. For dansen er på en måte laget til, du skal ha god holdning, stakken skal svinge liksom, og i det hele, det er så mye som fyr med bunaen i forhold til de rent danse, teknisk og estetisk, ikke minst. Så, ja, skal bunaen med. Og musikken, ja, du må ha musikk til dans, selvsagt, men du må ha instrument til å spille den musikken på. Og her i Setesdal så har vi både fele, og så har vi munnharpe, både musikken, både til, altså dansen blir danset etter både fele og etter munnharpespill. Og munnharpesmiding er en spesialitet her i Setesdal. Her smider du munnharpen sjavi. Ja vel, skal vi ha med munnharpesmiding også i dette her? Hvor tid skal vi slutte å avgrense? For alle som jobber med kulturuttrykk, jeg vet at kulturuttrykk er en veldig vitt begrepthet. Og hvor skal du stoppe med å si at som i den første planen som vi skriver, der har vi med av munnharpesmiding. Og det har vi faktisk med på den første filmen, for vi må lage filmer også i dette her. Så Kana, som sitter bak der, han var meisteren for filmen, og han minnes dette, vi kom stadig med forandring. Nei, de kan vi ikke ha med, så har vi med munnharpesmiding. Nei, så måtte vi ta ut de, og fram og tilbake slik. Så at, og så kom det, ja, så var det, de var dansen. Da fikk vi altså med spil og på munnharp og fele, for du kan ikke danse flott av spiltid. Men vi kuttet ut munnharpesmiding. Vi måtte sette strek der, at dette er utøverbiten. Altså. Og bunaen. Mange kom og sa, ja, vi må med bunaen. Setesdalsbunaen er så flott. Den må med. Nei, der må vi sette strek. Se om du kan si på en måte at mange vil si i alle fall at gangaren og bunaen hører veldig tett ihop. Hvis vi teker da de neste som vi vil ha med, de var stevkveing og som er en veldig sterk og tydelig setesdalstradisjon, som vi finner litt i Telemark, Vest-Telemark også, så er det vel setesdal, det er jo lift veldig sterkast, og spesielt dette å kve stev til hver eierne, altså å stevjast, stevleik, som vi sier, at vi kve stev og svåre, har en dialog i stevform, det vil vi også ha med. Vi vil ha det med. Men de fikk vi problemer med litt. Ja, men de er jo noe annet enn dans og spil. Så fant vi på noe lurt. Jo, fordi at stevmelodiene, de ble avspillet på fele. Og i en kontekst der gangaren, og der du danser gangar, så var det tittet
pauser i musikken og i dansen, og da kom kveran og kvos inn stevet. Slik at stevet ble liksom en del av en danse- og spillkvelde, der stevet også har en funksjon. I tillegg til at stevmelodien ble spilet både på munnharpe og fele. Slik at da fikk vi lage en element, som vi kallet element, som er liksom litt vanskelig å tolke. Er det bare ett element, dette, eller er det mange element? Men vi fikk noe godkjent at de er liksom ett, de kulturelementene, de er settestadsgangaren, med spil på haringfele og munnharpetid, og så kvenge, for kvenge hører med til den sosiale konteksten, der dette kulturuttrykket, nemlig å danse ganger, hører til som en del av den pakka for å bruke moderne ord. Så her, men med stevet så fikk vi jo problemer, fordi at et stev, det er jo en melodi, det er tekst, og dette med å lage stev, dette stev var en høgst livende tradisjon, og kvestev til hverandre var jo som sagt livende, og så er stevet også av litterær form, altså stevformer, Garborg og med Haugtussa finnes det stevform, Vinje, ikke sant? Altså dette er jo bygdediktere i bruk av former som av litterær form. Hvor skal du sikre grenser med dette her? Så er det nok som sier at ja, stevet de er jo dialekt. Den eldste kvearen vi har, som heter Birgit Rikelund, hun var 95 år. Hun sa her til meg for noen dager siden, vi satt og preket om, ja, Gunnar, du vet det at det er ikke ekte. Det er ikke ekte hvis du ikke kver på selvstadsmål. Hvis det ikke er rett dialekt, så er det ikke ekte stev, sier hun. Må høre på utøveren, det er de som har definisjonsmakt, er ikke så? Ja. Så her er, altså, du kan liksom holde på en måte å trekke inn. Så de som vi grunnstreiver med, og den i prosjektet deres ble litt smalere etter hvert, fordi at vi fikk råd ifra UNESCO-fagfolk, som sa at vi måtte gjøre det så smalt. Og de som har skjedd innenfor UNESCO-systemet, vet jeg, de er jo det at i starten, fra 2003 og frem igjennom de første, som da hadde han også breie element. Altså element var veldig breit, og så hadde det smalet inn og smalet inn. Stemmer ikke dette? Ja. Slik at det blir smalere og smalere, så vet jeg ikke innenfor de systemene. Vel. Slik at dette var en prosess som har veldig mye med dette med å definere. Og vi visste jo, for dette var en levende tradisjon, vi visste hvor det var, men det var å definere og kunne argumentere og finne dette som ett element, ett kulturelement. Så slik var nå det. Det som vi arbeidet fram igjennom, det var det at det ble, vi fikk trekt inn flere fagfolk fra 2015, så kom Marit Stranden, sitte bak der, som ble veldig viktige. Hun kom inn og gjorde en kjempejobb i samarbeid. Og vi ble liksom av gruppe da, med Astrid Rysstad, som ble en administrative, og selvsagt også faglig, men stod for det administrative, og koordinere arbeid. Og Kari Margrethe da, som var dansefaglig, og jeg som er musikkfaglig. Så jeg vil påstå at vi var en veldig flinke gruppe, som kunne arbeide med dette her frem igjennom. Det var jo veldig stort å være i Bogotá i desember og få denne her nominasjonen, og jeg må si at det har jo vært veldig fint etterpå også for fylket. Nå ble vi et andre fylke nå fra 1. januar,
hängde sig på med en gång och lövde midlar till stilling, till projektstilling. Slik att jag säger nu det, sen de bara manglade, då fick jag hela dessa 6 år i Fange. Men oavsett så blev det väldigt flott att fylke då lövde midlar, och det blev utarbetat en projekt, rapport eller situationsrapport av Ann Björklien, som lagade en väldigt fin och god grundlag för aslikstilling, en slags faktagrundlag. Så de kom då i maj i år, och så är det hoppat nu för av stilling för de som är de prekära, och de som är viktiga, de är rekrytering. Det är ju slik att den immateriella kulturen, den lever bara i det ögonblick som man blir framförd. Alltså en slott, hvis vi spelar en slott, så var den i 3 minuter kanske, och då existerar de immateriella kulturelementen i de 3 minuter, och så är det slut. Det gäller inte om det finns all världens upptag eller all världens dokumentation på film eller hur det motiverar av detta uttryck. Det existerar genom utövare, och det existerar kun i framföringsögonblicket. Så den dagen det inte är någon utövare som kan antingen dansa eller spela, fele eller kvästev, den dagen existerar inte detta kulturelement i hela Setesdal som immateriell kultur. Så därför så är det så umåtligt viktigt att vi får god rekrytering, vi har unga utövare, men vi tränger flera, och vi tränger rekrytering. Så nu fram igenom så är det ju det viktigaste att få god rekrytering, att vi får ungdomar som vi tar kvar på detta och som vi förde vidare. Och så ser man ju att turistnäringen har blivit väldigt intresserad i detta här. Det har givit status, utan tvil. Och vi har ju museer här som ger en kämpejobb med kulturpatruller, som de säkert ska fortälla lite mer om efterkvart. Och i det hela så har ju detta betytt väldigt mycket för området fram till nu, och vi hoppas att det kan betyda mycket, mycket mer i året som kommer. Men det må rekrytering till, och det må nya krafter till. Vi börjar att bli gamla, vi som är star på i alla dessa år. Så det var det jag tänkte säga ifrån mitt arbete. Så kommer resten, detaljen, Marit, du kommer detaljen efterpå. Tack för mig. Tusen tack, Gunnar. Det är tydligt att det är viktigt att ha kunskapen om och vara i kulturen när man ska göra en jobb som dere har gjort. Och Gunnar var ju in på detta här med att det är i och för sig 3 ting som vi i museet ser att kan vara väldigt viktiga eller är viktiga element eller vill vara de som önskar att få delta i detta här. Det är detta med rekryteringen. Den är väldigt viktig. Får vi inte rekrytering så har vi inte något. Så enkelt är det. Och så är det forskningen. Den är också viktig att få med sig och få intresse för. Och så är det där kulturismen, självklart. Näringsbiten och kulturismen. Det är ju inte dåligt för ett litet samfund som oss som egentligen lever på äggen hela tiden för att överleva. Och då må vi ju tro på att kultur är med på att skapa bärkraft. Och ger ordet till Marit Stranden som vill si någon ord om sig själv och sitt virke. Ja, och tack för att jag blivit inviterad hit för att prata om UNESCO-effekten på vidareföring av traditioner. Så la jeg selv over hva som kan gjøres uten å stå på en internasjonal liste, siden det er en ganske eksklusiv klubb, de som kommer på den internasjonale lista. Min bakgrunn innenfor konvensjonen
av utdanning så jeg biolog, så der det jo ingen god sammenheng. Men jeg har vært ansatt i over 8 år på Norsk Senter for Folkemusikk og Folkedans, som var et av de 2 første akkrediterte NGO-ene under kombinasjonen her i Norge. Og da var jeg med på et par reakkrediteringer av NGO-ene. Vi var på komiteemøterne. Jeg var med på ICH NGO Forum, som et forum som dannet av de akkrediterte NGO-ene. Gitt innspill til statsrapporten, mast mye på staten for å få i gang den fortegnelsen som kom i 2017, og veileder en del nominasjonsfiler og mest da sammen med Setesdalstradisjonen, hvor vi hadde tett samarbeid. Men så har vi også et par instruktørkurs i konvensjonen. Og en av de største utfordringene med konvensjonen jo at den litt tungt tilgjengelig for alle nivåer. Så vi burde kanskje hatt mer kursing i konvensjonen enn vi har hatt til nå. Nå så jeg frilans. Jeg driver og veileder og instruktør for Finske Folkemusikkinstituttet. Jeg har akkurat avsluttet et forarbeid for Kulturrådet, for nå skal staten levere en ny statsrapport etter et nytt system til neste år. Da det hele Europa som skal levere samtidig hvert 6. år. De har laget et enormt indikatorsystem. 8 temaområder, 26 indikatorer og 86 vurderingsfaktorer som skal krysses av, og da får man en karakter på hvor flink staten er. Så det skal bli veldig spennende å se. Og som vanlig så oppfordrer UNESCO til størst mulig involvering i alle prosessene. Så har jeg vært leder for kapasitetsbyggings, altså kunnskapsbyggingsgruppa, på dette ICH NGO Forum, så vi fikk til et verdens kunnskapsbyggings workshop. Vi har et norsk instruktørnettverk, som møtes en gang i året, ikke i år, på grunn av koronaen. Det startet opp et nordisk-baltisk nettverk med det å dele erfaringer og på community involvement, som hovedmålet der. Og så sitter jeg nå i fagkomiteen for immateriell kulturarv til Kulturrådet. Målene til UNESCO de har Tora tatt allerede, men de jo veldig fine. Så i tillegg til det at den vil skape fred, så har UNESCO alltid en nulltoleranse på alle former for harassment. Det ble jo bevist på komiteemøtet hva de burde ta, at de fjernet et element fra en liste, for det kom inn så mange meldinger på at dette var rasistisk stor del av elementet. Da ble det tatt ut, selv om konvensjonen ikke hadde mekanismer for det. Så det var mye bråk, men den tatt ut fordi den var rasistisk. Det aksepterer ikke verdenssamfunnet. Det mange konvensjoner, 3 som hovedsakelig på kultur, som overlapper delvis, men de har også forskjellig fokus. Og UNESCO oppfordrer jo alltid til samarbeid sammen med andre konvensjoner, sammen med bærekraftsmålene, og andre internasjonale avtaler, som WIPO for eksempel, når det kommer til rettigheter på tradisjonsuttrykk. Og så har vi jo denne, Memory of the World, som ikke en konvensjon, men et UNESCO-mekanisme, også for listeføring for å fremme samlinger, og underdelen av det er Norges dokument av. Så det er ikke så lett å skjønne UNESCO, det er veldig mange veier frem til målene de skal ha. Målene for 2003-konvensjonen, det verne og videreføre, står det i den norske oversettelsen i stortingsproposisjonen, når de ratifiserte. Men jeg vet ikke om verne egentlig fungerer så godt for meg her. Det er kanskje mer det å opprettholde og videreføre. For det er jo det skal være levende. Vet ikke om, altså verne da tenker veldig mange bygg. Men det her levende kulturarv som skal videreføres. Du skal sikre respekt. Det grunnen. Ja, du fremmer din egen kultur, men du gjør det for å sikre respekt imellom kulturer. Du skal øke bevisstheten, du skal sørge for gjensidig anerkjennelse, og du skal lede til internasjonalt samarbeid og bistand for å hjelpe de som trenger det. Det målene med konvensjonen. Så har du en fryktelig enkel og kort og grei definisjon, i tillegg til at det heter Intangible Cultural Heritage på engelsk, som er nesten umulig å si. Men UNESCO-sekretariatet har skiftet navn til Living Heritage, og det ser at finske og svenske staten også bruker levende kulturarv. Så det kan jeg godt hjelpe å tenke litt på. Fungerer levende kulturarv for oss å bruke det som begrep? For det er litt enklere dagligtale enn immateriell kulturarv. Som det er vanskelig å si, rett og slett. Men dere kjenner sikkert denne. Det er jo alt som trengs for å utøve denne tradisjonsuttrykket. Så trenger du en dansepartner, trenger du et dansegolv, trenger du
en fele för att dansa så hör det med i den immateriella levande kulturarven att dansa. Men det är alltid innanför det med respekt för kulturellt mångfald som skulle stå här. Det ska vara förenligt med existerande internationella människorättighetsinstrument. Så varje stat har ju ansvar för sin egen nationala områden. Så för exempel så har väl Spanien kanske tyrefäktning på sin nationella lista, men det blir inte accepterat behandling mot dyr av världssamfundet. Så det ska vara innanför det världen accepterar. Och det ska föra till gensidig respekt och bärkraftig utveckling. De aspekterna är alltid med. Du har de olika indelningarna av vad immateriell kulturarv kan vara. Inte exklusivt bara detta, det kan vara mer. På norska förteckningen så är det lagt till matkultur i tillägg. Så kan du se att ja, det var det som inte skulle gå. Det med kunskap och praxis som gäller naturen och universet, det är den område som det är minst förtegnelse av per nå. Så det är kanske något som borde varit styrka i förhållande till det andra för att detta ska vara mångfoldigt. Och det är det kanske enkelt av museerna som kan bidra till att styrka och lyfta. Och det som är värn här då, det är att säkra levedyktigheten. Och för att göra det så kan du kartlägga, dokumentera, forska, bevara, värna, främja, styrka, vidareföra. Særlig gjennom formell og uformell utdanning, og opplæring er viktig, og det å gjenopplive. Hvis du har en død tradisjon som gjenopplives, hvis utøverne selv synes de har gjenopplivet den, så er UNESCO fornøyd. Det er ingen sterke krav for det å revitalisere. Hvis den er i bruk igjen, og utøverne er enige om at dette er vår kulturarv, så er det greit for UNESCO. Här är konventionen, definitionen har vi varit igenom nu. Så är det den organiserat. Det som är värnearbete då på nationalt nivå är ju kanske det som flest av oss kan få något av förhålla oss till. Och så har du de internationella listorna, internationella register för god praxis. Så har du internationellt samarbete och bistånd. Så har du en fond som finansierar detta. Du har rapporteringar som kommer nästa år för Europa. Och så har du en egen beskrivelse av hur det sker det när man ratificerar, när man skriver under på konventionen. Men vem är det konventionen gäller för? Det är 178 stater i världen som har underskrivit och förpliktat sig på konventionen. Det är en ganska stor del av världen. Så är det tillägg 176 akkrediterade NGO. De aller flesta kommer från Europa. Så vi sliter som vanligt med den där geografiska representationen. Så har vi communities, groups and individuals concerned. Och då har översättningen, den norska översättningen brukar communities, samfund, lokalsamfund, berörda samfund, växlar mellan de tre. Och jag är inte helt förnöjd med någon av de, så vi sliter med terminologin i Norge, vad är communities, för det kan vara så väldigt olika. Utifrån vad elementet är. Och i tillägg så har du NGO som bara är en icke-statlig organisation. Forskare, center och forskningsinstitut och allt det där kan ju också vara en NGO, så det är lite vanskligt att finna fram i. Så har du det lokala nivået, bor där alla, en del är på mer nationalt nivå och så har du det internationella nivået. Nu är det ju väldigt lite som har skett på nationalt nivå, vill jag säga. Du finner inte mycket immateriell kultur av in i de politiska planerna, men det börjar komma lite på lokalt, fylkeskommunalt nivå. Och det är kanske där man måste börja jobba det fram, men jag är väldigt enig om att vi trenger en nationell strategi på vad vi vill här ha för mål med det. Och så har det är väldigt få ting i konventionen som staten har förpliktat sig till. Det är mycket man kan göra. Men han ska sikre levende kulturarv på territoriet. Han ska sikre det at community er medvirker. Han ska ha inventory som står her, fortegnelsen ska være der. Og så er det internasjonalt å bidra inn til finansieringen og rapportere inn. Men han ska altså treffe nødvendige tiltak, og hva er nødvendige tiltak? Da hadde det vært fint med en strategi som sa litt om hva staten mente var nødvendige tiltak.
Så partiet, altså hver stat, skal verne. De skal ha den inventaret, men så kommer en lang liste. Skal søke og gjøre. Og da skal du gjerne utnevne en kompetent organisasjon som skal behandle dette. Det har Sverige og Finland gjort, Norge har ikke gjort det. Du vil gjerne ha vitenskapelig teknisk artist utøvende utdanning. Du vil ha metode, og altså Norge er jo god på mye av dette. Vi har mye forskning, vi har mye utdanninger. Men vi har ikke så mange som tar hensyn til konvensjonen, vi har ikke så mange som har community involvement. Så der kan vi bli flinkere. Og hva er necessary, hva er nødvendige tiltak? Ikke alle kulturarvselement kan bli vernet, ikke alle skal bli vernet. Noen lever veldig fint alene. Og da sier UNESCO-fasilitatorene, da skal du bare la det være i fred, hvis du lever fint alene. Da skal du ikke inn og røre med det. Men konvensjonen har en del generelle tiltak som kan gjøres for å lage gode forhold for immateriell kulturarv, og en del spesifikke tiltak for å verne et spesielt element. Og de generelle, det er da inn på strategier, det å ha bevisstgjøring, og så går du ut på gata i dag og spør om immateriell kulturarv, så tror jeg ikke det er så mange som enda kan komme med et godt svar på hva det er for noe. Og så skal du ha den medvirkningen og involvere utøverne i hvordan man har strategiene for tiltakene. På de mer spesifikke elementene, så kjenner dere igjen veldig mye av det vi gjør. Identifisere, føre fortegnelse, dokumentering, forskning, revitalisering og så videre, ha prosjekter. Men så er det at det skal være with community participation and consent. Det er liksom den røde tråden hele veien i konvensjonen. Men konvensjonen sier ingenting om hvordan det skal gjøres. Du skal ha community involvement, men hvordan du gjør det, det må man finne ut av hvordan man løser i hvert enkelt tilfelle. Så var det gjort en evaluering 10 år inn i, etter konvensjonen kom i 2013. Og der det var gjort størst forskjell i konvensjonen, det var kunnskapsbygging. Det var synlighet. Og så var det nasjonal anerkjennelse av minoriteter. Veldig mange som har ratifisert denne har som Norge sagt at vi skal styrke forholdene for urfolk og nasjonale minoriteter. Og økt mulighet for dialog mellom forskjellige kulturer. Mens det som var den største utfordringen og største muligheten til konvensjonen, det var det å sikre størst mulig medvirkning av utøvere og de som føler eierskap. Så community er jo ikke bare akkurat den som danser eller spiller, men det er andre i Setesdal som føler at de er medeier av kulturen og er med på definisjonsmakten. Og så har man jo veldig mange forskjellige nivåer man kan ha medvirkning på da. Du kan informere, nå har staten sendt en nominasjonsfilm om Setesdal, altså. Du har hatt et lavt nivå for medvirkning, men du har hatt medvirkning. Eller du kan konsultere, du kan samarbeide, og så vil man jo gjerne over mot empowerment. Man vil ha den medvirkningen komme ned i nivå. Og det kan man jo si, Setesdalsnominasjonen, den kom jo ned ifra, den kom fra miljøet selv som ville gjøre det. Så den er jo et godt eksempel på det. Samtidig er det jo staten som er parten, som sender inn, som avgjør om det skal inn. Så fordi man vil ha et mer balansert forhold, både mellom stater, mellom stat og community, så er det staterne som er partene i konvensjonen. Det er de som har det endelige ordet her. Hvis vi ser på det som er innskrevet per i dag, på de tre UNESCO-listene under konvensjonen her, så er det nesten 550 elementer. De røde stolpene, det er representativ liste der Setesdal er. Der er det en kraftig overvekt inn på den lista. Så har vi 64 som er på urgent safeguarding list. Det er jo det viktigste å verne, det som er trua, det som holder på å forsvinne. Men vi ser vel tendensen at land vil heller stå på representativ liste med fjerde i hatten, enn å innrømme at vi har problemer med å verne den tradisjonen. Og det er bare 22 som er på det å dele god praksis. Som kanskje er det viktigste vi kunne gjort for å ha fremmet og dele erfaringsdeling, hjelpe hverandre til å bli bedre. Og det er 127 land som har listføringer av de 178. Og så kommer hovedutfordringen. Alle vil ha synlighet, alle vil ha UNESCO fjerde i hatten. Men det er bare 50 nominasjonsfiler de kan behandle i sekretariatet, sånn som det er per i år. Så her er den propp.
Det er veldig få som kan komme inn på en internasjonal liste. Når du leverer i mars, så blir det behandlet i desember neste år. Så det er ca. 20 måneder behandlingstid. Dette er en lang prosess som ruller og går. Så har konvensjonen utviklet en strategi for prioritering og en venteliste. Så de statene som har vært flinke tidlig og hatt inn mange fortegnelser, de må vente mange år. Hvis man har multinasjonale filer, så vil de gå foran de andre, så det oppfordrer de til. Da er det å gå på samarbeidsmålet til UNESCO, og land som ikke har nominasjoner, de slipper foran de andre. Det kan godt gå inn på UNESCO-siden, for de har en ganske fin interaktiv fremstilling av det som er på lista. Så til venstre der, så er det alle de forskjellige elementene og hvordan de henger sammen. Så hvis du beveger mus over dette, så vil du få opp de forskjellige elementene. De har en sortering hvor de har sortert etter biomer og naturressursene. Og for de som er på den urgent safeguarding, så har de kategorisert hva er truslene mot verdens immaterielle kulturarv. Det kan være en fin måte å få litt inntrykk av hva som finnes listeført på verdensnivå. Men hva er Norges holdning til konvensjonen da? Vi har som sagt ingen nasjonal strategi på feltet, utover prioriteringene i ratifiseringen. Det er også særskilt viktig å fokusere på urfolk og nasjonale minoriteter. I tillegg så var liksom begrunnelsen utover at det ikke skulle koste noe penger, var at ratifiseringen kan ses som en gest til stater som ikke har like bra vern på sin immaterielle kulturarv som Norge. Det anser jeg som en ganske sånn ovenfra og nedholdning, som er imot UNESCO sin mer jevnbyrdige mellom stater, og du skal ikke hjelpe u-land, du skal ha samarbeid. Du skal ha samarbeid med community, mest mulig likeverdig. I tillegg så var det viktig for Norges øvrige engasjement i UNESCO, og ikke minst i forhold til utviklingsland. Så Norge har ikke egentlig ratifisert med god vilje for at de ønsker å gjøre noe på dette. Men samtidig har de jo ratifisert. Så der, når jeg har hatt akkreditert NGO-hatten, så har vi mast mye på staten om å ha mer fokus på dette. For de har jo signert på at de skal gjøre det. Men vi opplever at de gjør ganske lite. Den eneste føringen de har hatt, det var å få åpnet nasjonal fortegnelse. Når Setesdals nominasjonsfiler var vurdert bra nok, i 16 var det det. God nok kvalitet på alle kriterier, men opps, Norge har jo ikke en fortegnelse etter konvensjonen. Da måtte de lage en på ganske kort tid. Og den synes jeg ikke er veldig prioritert i dag. Den kunne vært et stort verktøy, men der skjer det ganske lite. Ja, da er det ikke noe tvil om hva jeg mener her. Nå er jeg veldig ærlig. Og Norges holdning til listerne ble atter i gang tatt fram på General Assembly, som var for 2 uker siden i Paris. Da listerne bidrar til synlighet og økt bevissthet om viktighet av vern, om arbeidet med vern og videreføring av immateriell kulturarv, men Norge har hele tiden vært skeptisk til listeføringsmekanismene. Arbeidet med listerne bør ikke oversøke det normative arbeidet med konvensjonen. Listeføringsmekanismene tar svært store ressurser i sekretariatet, oversikker diskusjoner om hvordan man kan sikre gode videreføringsmekanismer for levende kulturarv. Og så legger Norge stor vekt på å løfte betydningen av fortegnelsen over gode vernepraksiser. Så her er et ganske tydelig signal på at det er den lista de ønsker å fremme, for det er underforbrukt virkemiddel. Ja. Mens nasjonalt så har de etablert prosedyrer, så alle kan levere inn sine nominasjonsforslag, men de får ikke noe hjelp fra staten til å gjøre det, så det er som Setesdal, man må gjøre den jobben selv, og det er en stor og tung jobb. Når man leverer inn, så blir alle forslag vurdert og kvalitetssikret, ser på helheten, og ser på forslag i forhold til det som allerede er på listene og som er kommet inn. Og så sier de hele tiden at de ønsker mer kunnskap om hvilken effekt en nominasjon har for utøverne, for communities. Og dette er jo en ganske ung konvensjon, så det finnes egentlig ikke mye forskning på det. Så, da tenker jeg at det er kanskje det er en strategi for staten å ha forskning på effektene. Og det er det jeg har prøvd meg litt på som jeg skal presentere for i dag. Jeg har rett og slett ringt litt rundt nordisk og hørt både de som er på listene, som ikke er så mange, og de som holder på med nominasjonsforsøk. Hvordan, hva er status i dag? Har dette ført til noe for dere? Norge har 2 innføringer
som Tore allerede viste, Osa Lovara Setesdal. I desember blir det behandlet en god praksis, multinasjonal bygghytte nominasjon, hvor Nidarosdomen restaureringsarbeider med. Neste år kommer det en nordisk nominasjonsfilm på nordisk klinkebåttradisjon, som styrt fra Norge, både fra community og fra staten. Sverige fikk berettende etter Kronoberg inn på god praksis i 18. Og så en del andre som holder på å jobbe fram. Sauna-badinger som kommer i desember, de rakk jeg ikke å prate med, så det får jeg gjøre i neste runde. Men bunadsbruken og setekulturen skal det stå, og coasting and fiddle playing, som de kaller den store tradisjonen rundt folkmusikk og folkedans i Finland. Men for å vekke dere litt opp, og før vi går ned i mer detaljer igjen, her er de effektene som de har sagt at det har, liksom oppsummert. Det har som regel ført til erfaringsdeling, de har fått nye samarbeid, endret verdisynet selv på sin egen tradisjon, fått fokus på tilpasningsdyttighet framfor historikken, de har opplevd statusheving, de har fått nye nettverk, det er en utfordring med finansiering, de har fått fokus på vitaliteten, altså de har fått inn den her, det er den levende arven nå som er viktig. Det har som regel ført til økt opplæring, økt utdanning, økt aktivitet. Hva i hele verden har jeg ment der? Sikkert nye perspektiver da. Økt synlighet og økt oppmerksomhet. Så alt det her er jo positive driver inn i det å jobbe med det. Men det er ressurskrevende. Så det er litt min tolkning. Dette blir litt for de få og store. Nå har dere vært kjempeheldige i Setesdal som har så ressurssterke folk som dere har. Forbundet Kysten har holdt på i årevis å jobbe. Har ikke din tradisjon en sånn stor nasjonal organisasjon, så blir det jo veldig vanskelig å komme gjennom her. De som er listeført savner en oppfølging etter listeføringen, for der er du ganske ensom hvis ikke du selv gjør noe ut av det. Og savner en delingsarena for disse som da holder på å jobbe med nominasjonsfil. Altså Setesdalen holdt på med sin fil med sine medhjelpere. Hadde de kunnet møte andre som var i samme prosess, så kunne man kanskje hatt mye mer dra nytte av hverandre underveis. Som skulle vært ganske lett tiltak å tilrettelegge for. Men da kan vi kikke på Oselvar. Da gikk jeg inn, først så spurte jeg Kulturrådet hvilken kontakt de hadde med Oselvar, som har nå stått siden 16 på lista. Og de hadde jo invitert til åpnelsen av fortellelsen i 2017 om å dele sin erfaring. Så det var sist de hadde kontakt med dem. Det hun sa da var at det var et tungt løp å gå gjennom prosessen, men den fikk oss til å stoppe opp. Altså i hverdagen så skal du ut og hogge tre, du skal lage båd, du skal... Altså hva gjør vi? Hvorfor gjør vi det? Gjør det vi gjør, kommer vi frem til det målet vi egentlig har. Så det var en veldig verdifull vekker, uansett hva som skjedde videre, sa hun da. Og det hadde en påvirkning på tradisjonsnivået, miljøet. Oselvar var smalt, men... Det var jo mange flere dyktige båtbyggere der i Norge å samarbeide med. Og det var et større potensial. Så det var 17 bilder. Så pratet jeg med henne igjen nå. Og da begynte det litt sånn, ja, det er jo vanskelig å si om det har ført til noe forskjell eller bedre kår. Jeg har ikke merket noen voldsom endring. Det var en boost rundt nomineringen. Litt oppmerksomhet når det var nytt. Og litt, kanskje litt overrasket at det førte ikke det så mye. Så oppdaget jeg at nei, vi får ikke lov til å bruke UNESCO sin logo som vi trodde. Det er ikke stor endring i antall prosjekter. Det er ikke blitt en ny kø av kunder som skal kjøre på båt. Men samtidig så går de inn på god praksis. De går inn der fordi de har en god metode. Så det er kanskje heller ikke noen god grunn til at de skal endre så mye av sin praksis. De hadde allerede et godt, jævnlig internasjonalt nettverk, men det har ikke blitt noen stor forskjell på det heller. Men så pratet vi litt videre, og så, nei, men jeg har jo ikke angret på prosessen. Det ga veldig gode perspektiver, og det var en god anerkjennelse. Og vi viser til listeføringer overalt. Det er jo et kvalitetsstempel. Og så ga det jo en økt egenverdi. Det vi gjør er enda viktigere enn vi trodde før. Arbeidet er del av noe større enn det daglige. De har selv brukt dette til å styrke læremiljøet. De har doblet fra 1 til 2 lærlinger, så de er litt mer robuste. Og det har jo vært en statusheving. Berit sa det at før nominasjonen så jobbet hun beinhardt og lange dager, men folk lurte på, ja, nå skal du få deg en ordentlig jobb.
Men efter UNESCO-listeføringen så har hun en ordentlig jobb for det må gjøre det samme. Så den har liksom fått en aksept for at det her er faktisk noe som verdt å gjøre. De håper jo at dette kan påvirke håndverksstatusen generelt. Og at i mer langsiktig perspektiv så har de fortsatt tro på at det kan gjøre en forskjell. Men det som de savner da, det var informasjonsarbeid på nasjonal plan, for de skal jo selvfølgelig fortelle om hva disse tradisjonene er lokalt, men de må alltid begynne med hva er UNESCO, hva er konvensjonen. Og det føler de kanskje skulle vært gjort på et litt mer nasjonalt opplysningsnivå. Ja, altså det er vel båderne som er på UNESCO-lista, alle tenker verdens av hvor mange båder har dere. Nei, nei, det er båtbyggingen, det er båtbruken. Ja, det synes folk er veldig rart, altså. Og et system for å følge opp. Altså, her har de siden 16, så har de siddet alene og lurt på hva de egentlig gjør med denne listeføringen. Så når jeg nå ringte rundt, så var jo det veldig velkommet å tenke litt høyt sammen, og kunne veldig gjerne tenkt seg en sånn delingsarena. Så ikke en sånn pang-forskjell, men samtidig en forskjell. Så har vi sett statstradisjonen. Den startet jo med et sånt tiltak for å prøve for staten til å få til en fortegnelse. Og det vekte jo et enormt lokalt engasjement her, tilbake i 2012. Og så satte jeg i gang prosessen mot UNESCO som Gunnar pratet om. Jeg tror ikke vi skal ta dette så mye. Her tok jeg utgangspunkt i den samtalen vi hadde i 17. Jeg tror vi hopper til i fjor, 19. Da var vi og delte erfaringene i Finland på et seminar. Og da pratet jeg med Astrid og Gunnar. Hvor er dere nå? Jo, det her har jo vært mye oppmerksomhet hele veien. Ja, men dere er jo flinke. Vi har organisert seminarer, invitert politikere, invitert til å utvikle en lokal jingle for merkevaren Setesdal. Og da fylket inkluderte nomineringer i fylkeskulturplanen, da begynner vi å se effekt. Sant? Kommer vi inn på planverknivå, så kan det skje noe. Kommunene er mye mer positive til tradisjonen. De inviterer til ideer, og der må man først måtte liksom konkurrere seg inn sammen med andre. Den kulturelle skolesekken har konserter på skolene og i barnehagene. Jeg vet at det dere pratet om skolen, så sa de, ja, men det må vel i barnehagene. Så her har det liksom skjedd en holdningsendring. Og i forhold til utdanning, så er et årsstudie satt i gang på folkemusikk og folkedans på Setesdal Folkehøyskole. Og så er det et samarbeid med universitetet om å få i gang noe innenfor pedagogikk. Dette var i fjor. Så oppdaterte jeg meg nå. Nå har vi jo koronaen, og det er ikke så lenge siden desember. Men det er aktivitet i alle kommunene, og noe av det som kanskje er mest populært er disse folkemusikkpubene i alle kommunene. Du har den uformelle arenaen hvor du kommer, tar del, utøver lavterskel og være med og danse. Har kulturpatruljer som vi skal få møte senere. De har et rekrutteringsprosjekt som har fått støtte fra Musik og Dextrica, Kulturminnefondet og fylket. Planlegger instruktørkurs, kommer i gang med styrke videreføringer. Så er det den stillingen. Det har vært et forprosjekt, og nå blir det en ny prosjektstilling, som Gunnar allerede har tatt. Det har vært en del planleggingsmøter lokalt, og det har kommunene tatt seg av å administrere, som er en lettelse for spillemannslaget, å få til opplæring i barnehagene. Og så har reiselivet hatt noen få effekter da. Det har arrangert 3 bussturer i sommer, når man ikke kunne reise utenlands, så reiste man til Sylvertun og fikk påfyll med Setesdals tradisjon. Og Innovasjon Norge har bevilget midler til Visit Setesdal og Setesdal Regionråd for å jobbe med hvordan de kan fremme kulturarv generelt. Så der er maten er med i tillegg da. Så tok jeg en prat med bygghytterne. Var innom Nidaros Domkirkes restaureringsarbeider. Dette er en nominasjon som nå ligger til behandling i desember. Frankrike, Tyskland, Schweiz, Østerrike og Norge. 18 bygghytter til sammen. 12 tyske, så det er en stor overvekt der, og 1 norsk. Men her jobber de forskjellige med nasjonale fortegnelsene, og tenkte på å jobbe mot en internasjonal liste, og så fant de ut, nei, vi må samarbeide. Så vi gjør dette til en multinasjonal oppføring. Strasbourg, Frankrike var allerede verdensplass, de har et stort arkiv, de har muskler, så de var de som drev prosessen. Og Nidaros, Domkirkes restaureringsarbeider, ble med i 2018. Men de hadde da en lokal, igjen god prosess på å beskrive tradisjonen,
diskutere gjennom hva viktig med arbeidet vårt. Og det var en nyttig bevisstgjøring, og det skapte veldig mye entusiasme. Så lederen der har prøvd å dempe den entusiasmen litt og sa, ja, det ikke sikkert det blir så stor forskjell. Men ja, det å sette seg ned og prate om hva som viktig for oss, det jo noe som alle liker. Og så har det ført en del diskusjoner om hva som forskjell innenfor tradisjonen på europeisk nivå, og styrka samarbeidet som allerede var der. Så prøvde jeg å spørre de, ja, hva tror dere det her fører til da? Ja, det har de ikke tenkt så mye enda. Men jeg startet med en markedsføringsplan. De ser en utfordring med at nå på grunn av koronaen så blir møte i Paris, det blir rett før jul, så de må konkurrere med juleagurknytte. Men noe av det de kanskje ønsker å sette litt fokus på er det øke inntjeningskravet de har, som endrer balansen mellom det å utføre håndverket og det å formidle. Så kommer de på lista, så vil det kanskje bli en større konflikt der. Da vil flere komme og flere ha formidling. Da blir det mindre tid igjen til å gjøre det håndverket som er det viktigste du gjør. De savner kontakt med fagfolk som arbeider med store gamle kirkebygg i Norden. De har sitt Europa-nettverk, men de skulle gjerne arbeide mer sammen med de nærmere landene. Så de håper at dette kan kanskje være med å etablere og synliggjøre det. Og så trengs det utdanning i restaureringsteknikk. Så det litt de løse tankene de har nå. Så har jeg lyst til å hoppe til Sverige. Det er sikkert litt for smått til å lese. Men Sverige, de ratifiserte først i 2011. De har satt opp arbeidsgrupper og noder innenfor domenerne. De fikk i gang en nasjonalfortegnelse i 2015. Så begynte de å utdele en UNESCO-pris i 2016, som gikk til Meg Nemgård, som har den gode praksisnomineringen, som kom i 2017. Og så sier de jo det at de skal prioritere de nasjonale nominasjonsprosessene, da skal de prioritere de gode metodiske eksemplene. Forslag som fremmer holdbar utvikling, og forslag på kulturarv som deles av flere land. Så nå kommer det jo, Sverige skal fortsatt være återhold sammen med forslag til de internasjonale listerne, men ser samtidig at internasjonale nomineringer skal kunne øke interesse for den nasjonale fortekningen og arbeidet med konvensjonen i Sverige. Så de kan være med på multinasjonale filer for at de skal øke oppmerksomheten på det nasjonale nivået. Og så er de jo med på denne Nordic Klinkerbåt Traditions som kommer nå. Det som skjedde for to uker siden var at de ble valgt inn i den internasjonale komiteen som driver konvensjonen. Så Sverige går nå inn og vil gjøre en aktiv forskjell i konvensjonen. Og så har de to akkrediterte NGO, Sagobygden fra 2014, og så kom Ålakustens kulturarvsforening nå for to uker siden. Så det er litt der de er. Men den ene innføringen Sverige har da på god praksisdeling, Berättarna til Kronoberg, de har jo eksistert lenge. De har Sagobygden, som er den utøvende enheten her, og det omfatter både en berättarfestival, sageplatser, som er ute i landskapet, hvor de har geocatchers, de har skap med historier, så du må ut og gå i naturen og få da servert historier om, som er lokalt fra denne plassen. Og så har de Sagobygdsmuseet. Turer, forestillinger, kurs, de har universitetskurs, de har internasjonalt samarbeid, de samler inn nye historier, veldig prosjektbasert, utstillinger, bøker. Og pedagogisk program for alle aldre, fra 3 måneder, opptatt de jobber en del med helsefremming og med demente. Og det er metoderne her som er innskrevet, hvordan kan man jobbe med immateriell kulturarv, og da sier de at disse metoderne de kan alle bruke. Du trenger ikke holde på med historiefortelling for å bruke disse. Så her har vi et helt sett med metoder som vi anbefaler og mener at andre også kan bruke. Og hva har effekten vært da? Jo, de har blitt prioritert i kulturplaner i län og kommuner. De har blitt prioritert i Sveriges Brysselkontor. De er 1 av 3 prioriterte fokusområder for kommunen, i tillegg til vann og det å tiltrekke yngre voksne. Så er immateriell kulturarv og muntlig fortelling en del av prioriteringen. De har kommet inn i kommunens gruppe, de har styrket det nordiske nettverket, og de har hatt mye mer besøk og oppmerksomhet fra ministrene. Så det har jo ført til mye forskjellig. Men et av problemene er hvordan skal vi håndtere den økte oppmerksomheten, for her har det, på de så har det eksplodert. Så de har nå et 3-årig prosjekt hvor de skal
finne ut hva skal vi gjøre. Vi allerede gode på kultur. UNESCO står jo i tillegg for utdanning og forskning, så de jobber nå mot å bli et senter for utdanning og forskning. De får utrolig mange tilbud om samarbeid, så de må ha en strategi for å velge. De et lite NGO, de kan ikke samarbeide med alle, for det mye spennende. Og så ønsker de å kunne prioritere kulturer som kommer og som ikke har så god råd. De har, ja, nå skal ikke jeg tørre å si hvilket land, men de har noen som ønsker samarbeid som virkelig ikke har råd til å komme. Ok, så kan kanskje vi greie å betale reisen til den for å få samarbeidet. Men har vi råd til den neste? Har vi råd til den tredje? Det blir en veldig ressursspørsmål her. Så hvordan skal vi håndtere oppmerksomheten? Det veldig lite forskning på effekten. Men meg sier at det er veldig hva du gjør ut av det selv. De har hørt rundt, de er 21 på lista, 22 nå. Noen gjør som før, noen merker samme effekt som de. Så de kjenner jo veldig mye på at de mangler det nettverket. Wow, effekten har gått over nå. Wow, du har UNESCO over liksom stort en stund. Men nå får de mye mer anerkjennelse og blir sett for det de faktisk gjør. Det at de når ut i verden, tar hjem nye erfaringer og bygger opp og utvikler det internasjonale samarbeidet. Så kan det selvfølgelig være en effekt i det hele at meg har også gått inn og ledet Steering Committee for iChange NGO Forum. Hun har vært på alle møterne, så hun er veldig synlig i miljøet. Så hun får en synlighet som bare listeføring ikke ville ført til. Skal vi se. Så pratet jeg med Tore i Kystens Forbund, Nordisk Klinkebåttradisjon. De har holdt på siden, ja, egentlig før det også, men ideen kom på en nordisk konferanse i 2011. Og de har kjørt en veldig, veldig bred forankringsprosess. Arbeidet med selve nominasjonspiller, det var i 2015, og ble godkjent av fagkomiteen i 2019 og Kulturrådet. Men Kulturdepartementet vedtok at vi sender den i 2020, og at Norge skulle lede det nordiske samarbeidet. Så da ble det jo sendt ut forespørsel til de andre nordiske landene om de ville være med. Og hva har det ført til? Han er helt klar på at veien er målet. Om vi ikke kommer inn på den lista, så har vi oppnådd masse. Det har en veldig stor verdi i seg selv. Det har forsterket internasjonalt nettverk og samarbeid. Fått en skikkelig boost i selvtilliten. Hver båtbygger er en del av et større bilde. Altså, når han var på et prosjekt som hadde avslutning i Tønsberg, så hadde båtbyggeren der fortalt helt naturlig at dette var en nordisk tradisjon. Det hadde han ikke gjort for noen år tilbake i tida. Det utlyste 7,9 millioner over 4 år for Sparbankstiftelsen. Og det som bikket at de fikk det prosjektet var at de jobbet mot UNESCO og viste at de var så målrettet som de var. Det var en breddegave på lokale prosjekter over hele landet. Og i tillegg til at det skulle sikre kunnskap om bygging av båt, så skulle det også gå til funksjonen, til båtbruk. Man kunne søke støtte for å øke båtbruken. Og her har de jobbet godt, for de har også på gang en utdanning ved Universitetet i Tromsø. Så sannsynligvis blir det oppstart til neste høst med 4 studenter, og de har mål om å få det her videre i masterprogram. Så at her vil de ha universitetsutdanninger. Og så har de nylig avsluttet et forprosjekt for verneplan for klinkebåt som skal inn under Riksantikvarien. Og den har stort fokus på immateriell kulturarv. Så det blir eventuelt den første verneplanen hos Riksantikvaren som er nesten halvt om halvt med materiell og immateriell kulturarv. Så her er liksom alt det her er effekter av tankene rundt og strategien rundt. Og det her, de her har jeg jo følt en stund, så fikk jeg tips om å ringe en på Sømelberg i Finland. Hvordan har det her slått ut på finsk, sier jeg da? Der har det jo hatt en stor effekt. I dag så har de landsforfatterens organisasjoner for fyrus, seilfartøy, store skuter, men ingen som jobber på tvers, sånn som Forbundet Kysten i Norge. Prosessen har vært kjempeverdifull med informasjonsdeling på nordisk nivå. Da har vi fått en økt interesse for trebåtbyggeren og klinkebåttradisjonene, og også til bruken av båten. De har liksom vært mer nede i å få bygget båtene. Nå har de løftet blikket litt. Vi må jo ha noen som bruker båtene for at dette skal være en levedyktig tradisjon. De har utvidet perspektiv, ja. Det sa jeg, vet du. Og de vurderer å starte en tilsvarende forening som Forbundet Kysten, for det mangler de. Men så har de en utfordring. Kystkulturen er
saltvannstradisjon og svensktalende. Ferskvannsinnlandstradisjonen den finsktalende. Og da har de allerede en utfordring som vi møter ofte i UNESCO, som engelsk- og fransktalende. Her har de svensk og finsk. Hvilket språk skal vi bruke? Så det skal bli spennende å se om de får til. De føler behovet for å organisere seg, og så må de se om de finner en løsning. Og da blir det gjerne UNESCO som et instrument for å få til dialog og prøve å finne løsninger. Så må de lage en svensk og en finsk som så prater sammen, eller greier de å lage en ihop. Og så har de har startet å møtes. De har startet et nettverk, 20 personer som møtes jevnlig. Båtbyggere, utdanning, museer og entusiaster. Deler informasjon, diskuterer prosjektideer. Og med å gjøre dette så har de doblet lærlinger fra 3 til 6. For det viste seg at det var mange som kunne ta imot lærlinger. Det visste jo ikke de som hadde lyst på en utdanning om. Så det, bare dette har ført de sammen og delt informasjon, så har det utløst og satt setter i gang mye. Og på neste møte skal de ha med museene med båtsamlingene og se om de kan finne noe tilsvarende nye utviklingsideer der. Yes. Bunadbruk på UNESCO-lista. Er det noen som har fått med seg at det jobbes med det? Det nikkes, ja. Da er det 5 organisasjoner som har et samarbeid. Da er det lederne som har styringsgrupper. 3 Norsk institutt for bunad og folkedrakt, Husflidslaget og Ungdomslaget er arbeidsgrupper. Og her er jo alle medlemsorganisasjoner utenom Studieforbundet Kultur og Tradisjon, og det er en bred forankring på hvorfor vi skal nominere. De har gitt ut hefte, bunad, hva er det? Og det solgte de ut første opplaget på 3000, som de solgte bare øremerket til lag med barn- og ungdomsgrupper. Nytt opplag er på gang. Så har de en folder, vil det bli bunad tilvirker. De skal ikke ha mange til å bli bunad tilvirker, men de skal ha mange nok til at tradisjonen overlever. Så de har vært og delt ut på utdanningsmesser, var planen. Så kom koronaen. Men det er ikke flere enn at de har sendt ut nå folderene til de linjene som har tekstil og design. Og den skal revideres etter fagfornyelsen nå. De har laget et undervisningsopplegg de skulle ut med, om å prøve å tilpasse det til webinarform. Og så har de fagdagen, som de informerer om prosessen. Så de har gått veldig ut for å nå flest mulig, med bevisstgjøre at nå gjør vi dette. Vi vil ha innspill fra dere, vi vil ha dere med på prosessen. De har en egen nettside, egen Facebook, egen Instagram og lagt ut YouTube-film. Og så har de jo fått utløst prosjektstøtte for Sparebankstiftelsen. Formidlingstag til barn og unge, for økt rekrutteringer, pluss at de har fått støtte til å reise landet rundt, ha 14 møter, for å ha dialog og få innspillerne til nominasjonsfiler. Og de igjen savner den erfaringsdelingen med andre som holder på. Alle må liksom gå opp løypa selv, og det vet vi at det er tungt. Så det er et ønske om å få til noen erfaringsdelingsarenaer. Norsk seterkultur holder også på. De har et årsmøtevedtak på at dette vil vi gjøre. Så medlemmerne står bak det, og det kan gi en økt positiv oppmerksomhet. Så de møtes jo jevnlig for å diskutere og lære hverandre i nettverket. De har felles fagdager, og de har noen som driver med kursing. Gammel Setra og i Valdres har de kurs som er åpne for alle. For her er det jo det å få fremme mange nok til å stimulere mange nok til å være med på det. De har gjort et forprosjekt. Og der har de jo kommet frem til at dette vil være nyttig for seterkulturen, uansett om den blir listeført eller ikke. Det blir sterkere forankret i samfunnet generelt, økt bevissthet, mer kunnskap ut, får rekruttert flere, jobber mot Sverige og Europa, er en del av ideen. Vi kan gå for en norsk nominasjonsfil. Den kan være representativ liste, den kan være god praksis, eller den kan være multinasjonal. Skal vi ta med Alpene, skal vi ta med Sverige? Men da er det en mye større og lengre prosess. Så, det, ja, så de er litt sånn midt i. Men så er utfordringen at dette koster penger. Så nå har de et nytt årsmøte, vet jeg, fra i år. Fortsatt veldig positiv, men dere får ikke fortsette å prioritere dette framfor andre ting før dere har full finansiering. Og så møter de regionreformen, for en del av de nye fylkeskommunene støtter ikke nasjonale prosjekt. For det om det er, ja. Så de har møtt på litt økonomiske utfordringer her. Men det har allerede en effekt. De har fått økt oppmerksomhet og anerkjennelse. De har fått mange alliansepartnere som støtter dette, økt engasjement hos faglagene. De har fått en ny landbrukspolitikk som er utarbeidet, en egen seterpolitisk melding. Og de,
har blitt invitert inn med NIBIO til forskningsprosjekt. Så får de det, så fortsetter de å jobbe mot mål i UNESCO-lista, men de tar det litt delvis. Så de søker finansiering og oppnår delmål via de andre prosjektsamarbeiderne. Så det er liksom, ja, det er stort og tungt og koster penger det her. Konvensjonen i Finland tror jeg ikke jeg går så mye inn i, men de ratifiserte i 13, åpnet nasjonal wiki i 16, og en nasjonal inventory som er høyere i 17. Og de kjører på med nominasjoner. Nå kommer sauna, nå kommer... og de skal ha nye nominasjoner inn. Så de er på nominasjonen i forhold til norske staten. Kaustinen har hatt en stor prosess. Det blir en repetisjon av det jeg har sagt allerede. Community ser nå mye mer på utøvinger nå. Viktigheten av å være tilpassningsdyktig på samfunnet i dag, framfor tidligere, så har de det historiske perspektivet. Det har utløst nye midler, og de har, men så har de jo reflektert over det, at det UNESCO-nominasjon, det er for få. Så hvordan kan vi få mekanismer som fører til det samme som dette, som ikke er internasjonale lister, for det vil være veldig få som slipper til på. Og da har vi jo en del nettverk som finnes allerede. Vi har Nordic Safeguarding Practices, hvor noen av dere er på allerede, som alle kan dele gode eksempler. Vi har nordisk-baltisk ICH-nettverk, som er for å dele metoder med community-based networking. Vi har instruktørnettverket, vi har forskningsprosjekt som museene danser, som jobber for immateriell kulturarv inn på museene. Og så er det en del andre europeiske prosjekt, så anbefaler dere også den nordiske museumskonferansen som arrangeres som webinar av Finland 20. oktober klokka 12:30 finsk tid, så det blir 11:30. Og da skal de rett inn i diskusjonsgrupper, i små grupper, og diskutere praktisk metodikk for å få immateriell kultur på museene. Så til oppsummering. Effekten av å jobbe mot UNESCO, det er synlig status. Du får nyttige refleksjoner, du får nye perspektiv, nettverksbygging, du styrker erfaringsdelinger. Men de savner den der delingsarenaen for å dele det her med flere, at flere kan komme fram litt lettere. Og så trenger man kanskje et alternativ til UNESCO, som også gir synlighet og status. Det å stoppe opp og reflektere, hva er viktig, hvorfor gjør vi dette? Det gjør en forskjell, da kommer det opp med nye ideer. Og så trenger vi kunnskap om å se muligheten i konvensjonen. Altså, vi trenger at flere kjenner konvensjonen godt nok til å kunne bruke den, for den er virkelig utilgjengelig. Og så skal det være community-based. Det blir noe annet enn den forskning, arkivering og dokumentering vi har i dag, hvis en skal tenke på at dette skal være for videreføring. Ikke for forskning, men for videreføring skal vi gjøre den dokumentasjonen. Hvordan gjør vi det? Da må du snu opp ned på akademikerinnstillinger. Jeg har sikkert brukt opp langt over tiden min. Så jeg bare takker litt, altså spør om det er noen spørsmål. Ja, skal vi tørke av denne mikrofonen som er i hånda? Må det sprites litt i alle? Jeg synes vi skal få en applaus igjen. Ja. Siden, jeg vet ikke hvor jeg du må på tid, tror jeg. Du kan jo være en meter under her. Siden jeg dessverre er nødt til å gå til andre gjøremål, så for det første vil jeg takke for et inspirerende foredrag, og veldig nyttig for mange, er jeg sikker på. Og så har jeg fire korte kommentarer. Ja. Og det ene er, som jeg understreket i mitt foredrag, det er et sterkt nordisk samarbeid mellom UNESCO-kommisjonene. Og vi samarbeider på den måten at nå er det for eksempel Finland som sitter i eksekutivkomiteen, som er på en måte formannskapet i UNESCO. Forrige periode var det Sverige, og alle vi andre nordiske land støtter opp om det. Så det som det ene landet går for, det støtter vi opp om. Og det du sier, at nå er da Sverige på tur inn til denne overordnete komiteen for immateriell kulturarv, altså 2003-konvensjonen, og Norge er i verdensarvkommisjonen på samme måte nå, sånn at der har vi også en arbeidsdeling på det. Men det betyr ikke at de som ikke akkurat sitter i de komiteene ikke gjør noe med det.
vi snakker sammen, ikke sant? Og vi støtter hverandre, sånn at det nordiske utrolig, utrolig viktig. Og det som jeg ser på som en utfordring for, for det norske UNESCO-arbeidet, det at vi har delt på mange forskjellige ministre og departementer, og jeg må innrømme at jeg visste veldig lite om alt arbeidet innenfor 2003-konvensjonen og det immaterielle, så lenge Kulturrådet satt med det alene, for å si det sånn. Men når jeg som kommisjonsleder fikk mer innblikk i det, så jeg jo med en gang at her skulle vi vært med på en helt annen måte. Så man har arbeidsdelt og delt dette mellom de forskjellige departementene. Jeg har en direkte rapportering til Kunnskapsdepartementet, så det Guri Melby som min ansvarlig statsråd, men jeg har like stor kontakt med Klima- og Miljødepartementet og med Utenriksdepartementet, med utviklingsministeren, og mindre med Kulturdepartementet. For de har liksom kjørt sitt eget løp og har Kulturrådet som sin. Så det en utfordring som jeg kommer til å si noe ganske ettertrykkelig om nå som denne perioden over. Og vi forhåpentligvis da får noen som kan ta fatt på dette og samle det litt mer. For dette med arenaer for samhandling, det skulle jo bare mangle at ikke vi hadde det. At man jobber med vanntette skott, en ting koronaskott, men her burde vi kunne klare å jobbe mer sammen, slik som du forteller historien. Og det jeg veldig redd for, altså, som jeg sa til å begynne med, det at jeg vet enda ikke noe som et bedre alternativ til å skape fred enn FN og FNs organisasjoner. Men hvis det blir slik at FNs organisasjoner blir et problem, som du litt har fremstilt UNESCO som, da blir jeg redd. For det skal jo ikke være noe i veien for at man driver med alle sånne viktige ting som også UNESCO har vært med på å sette i gang, enten det gjelder verdensarv, immateriell kulturarv, alt mulig. Men hvis det, altså, det jo to land som har meldt seg ut av UNESCO i sinne, USA, jeg skal ikke si hvorfor, og Israel. Jeg skal heller ikke si hvorfor, men det har å gjøre med tolkningen av hva de gjør, og at de ikke liker det. Sånn må det ikke bli at man skal melde seg ut av en internasjonal organisasjon som prøver å samle verden, men som absolutt ikke nekter noen å gjøre tingene på sin egen måte, og inspirert av UNESCO. Så jeg har bare lyst til å ha denne lille appellen til slutt, at vær bevisst på den inspirasjonen som FN og UNESCO gir, og hvor viktig det for å holde verden sammen. Og da det en siste ting jeg vil si, som utrolig viktig for rekrutteringen, og det at samarbeidet vi har fra UNESCO-kommisjonen med FN-sambandet, altså den folkelige FN-bevegelsen, den uvurderlig. FN-sambandet drifter, eller ansvarlig for våre UNESCO-skoler, og det å få en skole på hvilket nivå det måtte være, grunnskole, ungdoms, videregående, ikke sant, til å være med i for eksempel her i disse tre setesdalskommunene, vi har gode eksempler fra Rjukan og Notodden, hvor de har samarbeid med skoler. FN-sambandet en meget viktig partner for nettopp det som du også har understreket her, det lokale. Det må komme nedenfra, og det må være lokalt forankret. Så takk for meg, og jeg håper på god støtte til ideen om FN og ideen om UNESCO, men det må ikke forhindre alle dere i museumsverden til å jobbe, også ut fra andre plattformer, men med de samme inspirasjonen fra de samme tingene. Så tusen takk skal du ha. Og tusen takk for et flott foredrag, og sikkert ja, altså jeg kan vel si til de som utenfor å følge med strømmingen at det ikke noe vanskelig å få kontakt med deg. Så det bare å ta kontakt og så spørre hvis det noe de lurer på. Hva skjer med tradisjonen når den får ny status? Peker litt i to retninger, hva som skjer med den enkelte tradisjonen, med individene. Men også hva som skjer med tradisjonen som konsept litt mer overordnet når vi har samfunnsendringer. Jeg tenker det en viss forskjell mellom tradisjon og immateriell kulturarv, og jeg velger å se tradisjon litt mer som en empirisk størrelse, og se på immateriell kulturarv som mer et forvaltningsbegrep. Og det synes jeg det fungerer bra som.
immateriell kultur har fått en veldig stor betydning med å forskyve makt, først og fremst for oss innenfor museene. Kommer vi tilbake til. Slik at vi faktisk nå må prioritere å forvalte kunnskapssiden og ikke bare de materielle aspektene, sånn som vi så gjennom den etiske diskusjonen i stad. Ja, jeg heter Terje Planke, jeg etnolog. Jeg har tatt hovedfag og doktorgrad knyttet til å studere tradisjon, tradisjonsanalyse på håndverksfeltet, først og fremst båtbygging. Jeg driver med en sånn spagatarbeidsliv, hvor jeg har en halv stilling ved Universitetet i Sørøst-Norge, hvor jeg underviser i natur- og kulturveiledning, friluftsliv, seiler med studenter, er favorittundervisningen min. Og så har jeg en halv stilling på Norsk Folkemuseum på bygningsantikvarseksjon, hvor jeg passer på husene på den ene siden, og håndverkskompetansen på den andre siden. Her jeg aktiv da i bygningsvern, museumsnettverket for tradisjonshåndverk, hvor vi blant annet har satt i gang et håndverksforskningsprosjekt vi kaller HORF. Og der det håndverkerne som i hovedsak står for selve forskningsaktiviteten. Ja, ellers så har jeg liksom prøvd å blande meg mest mulig inn i dette her håndverksfeltet ved museene over tid. Og gleder meg også over på en måte dette samarbeidet med NTNU oppimot tradisjonelt bygghåndverk. Og også nå etter hvert Universitetet i Tromsø med å utvikle tradisjonsbåtbygging da, til et sånt akademisk tradisjonsfag. Med vekt på båtbyggingen, får vi håpe da. Ja, jeg fikk et nytt ord i dag, Ada Marit, med levende kulturarv. Så nå har det blitt immateriell levende kulturarv med en masse parenteser. Det har ført, altså denne ratifiseringen har ført, synes jeg, til veldig store endringer i museumslandskapet, men det kommer litt sent. Og det kommer litt ruslende, men allikevel, det en stor endring. Hvor museumsdefinisjonen sidestiller det materielle og det immaterielle. Og det gjør at vi som museer ikke bare kan, men vi også skal prioritere helt fritt utifra museets egne mål og museets egen vilje. Vi altså ikke bundet av konvensjonen, det det staten som Vi til en viss grad bundet av Kulturdepartementet, for at de sender oss bevilgningsbrev hvert år, og der sier de hva vi skal gjøre. Og de har da blant annet sagt for noen år siden at vi skulle jobbe med handlingsbåren kunnskap, og så slutta de å si det, for da skulle vi begynne å jobbe med immateriell kulturarv, og så skulle vi lave til og med en strategi for immateriell kulturarv. Og hvor mange av museene som representert her det som har en slik strategi? For immateriell kulturarv? Det bare jeg som tør rekke opp hånda? Ok. Ja, det sto i bevilgningsbrevet for, hvor mye det siden, Anne-Kristin? 6 år siden? Noe sånt nå. Og det morsomste jeg leste denne uka var i hvert fall Telemarksforsknings ferske evaluering av museumsreformen, altså rapporten Museum og samfunn. Hvor de legger stor vekt på betydningen av immateriell kulturarv og håndverkskunnskapen ved museene, og nettopp denne relasjonen mellom det materielle og immaterielle da, får en veldig stor vekt, og det kan vi også se i siste utgave av Museumsnytt, hvor det et av de 5 punktene vel, som hovedpunktene fra rapporten. Når jeg har lavt denne overskriften her, så jo det for det også at jeg synes selve begrepet immateriell kulturarv på kanten til dustete som begrep. For at det veldig vanskelig å få grepet på. Hvis noe skal være kultur, så må det ha en materialitet for at det skal kunne deles. Og som du sa i sted, Gunnar, når du slutter å danse, så det vekk. Men det jo først når vi slutter å danse at det immaterielt, for når vi danser så har det jo sin materialitet. Sånn at disse to, det materielle og det immaterielle, jo liksom to sider av samme sak da. Og det det vi må greie å håndtere. Den
dobbeltheten, at det både materiellt og immateriellt samtidig. Eller, altså det må både ha en, det må ha en materialitet for å være kultur, men det må også ha en immaterialitet, altså en idé rundt, en relasjon rundt det, for at det skal være kultur. Så det, kultur må være både materiellt og immateriellt. Men det jo superviktig at vi har dette begrepet på en måte da, som setter fokus på det, og som har ført til så mye, tenker jeg, maktendringer da, nå i det senere. Det engelske begrepet intangible, det peker jo på noe annet igjen, at vi ikke kan ta på det liksom, men det kan jo være materielt for det kanskje. Men nå har vi altså fått levende kulturarv, som kanskje blir et levende begrep. Det ikke så nøye hva vi kaller det egentlig, for at vi vet ganske bra hvordan vi skal jobbe med det. Og vi ser altså at disse papirene, disse konvensjonene, disse tekstene, har gitt verdi og ny makt til disse perspektivene på bekostning av noe annet. At det en slags likevekt, at det en justering her. Ja. Så disse endringene da, de institusjonaliseres etter hvert, tenker jeg, i større og større grad. Og da seksjon for forvaltning hadde, i alle fall det første seminariet jeg var med på gjennom seksjonen ved Hardanger Fartøvernsenter, og det var akkurat da konvensjonen, eller rett før den ble ratifisert, tror jeg. Eller omtrent da den ble ratifisert, så prøvde jeg meg om for kulturdepartementets representant å legge meg ned og si at jeg måtte vernes, for at jeg kan en båtbyggingstradisjon som var verneverdig. Og så sa han at det var ikke departementet så opptatt av, for det var opp til oss som museer å prioritere dette. Det fikk vi finne ut av selv, hvordan vi skulle håndtere, og det synes jeg egentlig var, jeg ble litt irritert først, men så har jeg funnet ut etterpå at det var en fantastisk god, riktig og fin tilbakemelding. For det førte til at jeg måtte gå til museet og finne ut av hvordan skal vi håndtere dette. For det opp til oss, og nå har vi den makten som skal til for å kunne prioritere dette feltet. Jeg tenker sånn innenfor tradisjonens rolle og status da, så det en sånn vekselvirkning imellom noen sånne indre forhold, som dreier seg om tradisjonens uttrykk og innhold og betydningen og tradisjonsprosessen og relasjoner. Og så det noen ytre forhold med hvordan omtalen av tradisjonen altså hvordan vi forholder oss til den, og at det endringer der ute i markedet, i teknologien og i politikken, for eksempel. Så vi skal se litt på disse her relasjonene. Da. Og da kan jeg først ta et bilde her med Johan og Sognebåten. Så det her fra min hovedfagsoppgave, hvor jeg lærte å bygge den båttypen av Johan. Så jeg og en ung båtbygger holdt på sammen og bygde, mens Johan han var å veilede oss hver dag i selve byggeprosessen. Og gjennom det, hva tradisjon? Ja, det kan ta veldig mange forskjellige former i og for seg, da. Så det liksom et litt sånt vanskelig begrep, kanskje, å få tak i. Men vi skal jobbe med det. Hvis, når jeg for eksempel har spurt studenten i tradisjonelt byggåndtverk og fokuserer, nei, også spørre forskjell for eksempel på tradisjonelt og moderne håndverk, da, og får opp en del forskjellige forslag her, så det en del veldig konkrete ting som går kanskje på verktøy eller på måten å jobbe på, men også at man i det tradisjonelle har hele prosesser i en kontekst, i en sammenheng som går helt fra skogen til et ferdig objekt, men hvordan det moderne stykket opp og delt opp og rasjonalisert og har en helt annen logikk bak seg da, hvor ting nettopp blir veldig, ja, veldig oppstykket. Og det peker vel tilbake på at det forskjellige sånn,
forståelse av relasjoner og forståelse av verdi da, innenfor de to systemene. Og ikke sant, det jo veldig mye snakk om forskjellige økonomiske realiteter da. Oppimot tradisjon da, hvis vi skal altså hvis vi bare skal se på trekk ved det moderne, og det her sånn typisk Giddens forståelse fra 20 år siden i kulturfagen og sosiologien. Så i det moderne så ser vi altså det moderne som en kontrast til før. Vi ser på tid som et sånt objektivt løsrevet system, linjært, og rom er også løsrevet fra sted. Og vi har sosiale systemer som endret veldig gjennom blant annet representasjon, da, at det penger med symbolsk verdi, og vi har ekspertsystemer hvor vi tror på system og ikke på folk vi kjenner. Vi tør å sette oss i en fly eller en heis for at vi vet at det et helt system bakenfor det, ikke for at vi kjenner flyveren personlig, sånn at det tiltro systembasert da. Og det vel noe, ikke noe Giddens har skrevet, men at alen og tommer for eksempel, da, som veldig sånne kroppslige enheter, jo byttet ut med noen slags objektive størrelser som centimeter og my og kilometer innenfor en annen måte å sette sammen ting på. Da. Mens hvis vi ser på det tradisjonelle, da, det førmoderne, så kan vi kanskje si at tid og rom henger sammen gjennom individer og steder og gjennom en kontekst. Da. Og at vi har en eller annen form for kontinuitet som basert på en måte å lære på. Og nettopp dette at kunnskap da hele tiden henviser tilbake til situasjonen man har lært i, det ikke noe som spesielt for det tradisjonelle, det gjelder like mye for universitetet eller utdanningssektoren. Alt kommer fra et sted også der da. Hvis vi skal se på ulike sånn begrep for tradisjon da, så er jo tradisjon en eller annen form for videreføring, noe kontinuitet da, og Schills, som en av tradisjonsteoretikerne på en måte, det en form som viser kontinuitet, og at vi skal ha tre generasjoner der, og det er jo en viss diskusjon rundt dette generasjonsbegrepet, å være en generasjon. Det trenger jo ikke å være biologiske generasjoner, men det kan være at du lærer noe til meg som jeg lærer til deg, og så vi tre kunnskapsgenerasjoner i dette systemet. Men det allikevel et poeng at det tre, for at hvis det bare vi to som enige om noe, så det allikevel ikke en overlevering, da, for da det bare en overføring. Mens hvis vi har denne rekken, og hvis dere to da enige, tenkt, ja, så har vi kanskje en form for tradering, da litt av det. Ideen rundt dette med tre generasjoner skal være en videreføring. Giddens derimot har jo et tradisjonsbegrep som ganske forvirrende kanskje, men for det første så det dette med vanen, altså den normative vanen, da, at tradisjonen fungerer som en stadfestet praksis for fremtiden, og at den ureflektert, og med en gang man begynner å reflektere over den, så forsvinner den på en måte som tradisjon. Da. Men på den andre siden, i det moderne, så har vi, eller i det høymoderne, så har vi en sånn justified tradition, da, hvor begrunnelsen ligger utenfor tradisjonen. Så det litt sånn en ulv i foreklær som nettopp begrunner noe fra utsiden om at dette tradisjon, men det det likevel ikke. Og så har vi det Hobsbawms inventor tradition, hvor nye tradisjoner skapes og videreføres for å gi legitimitet til krav. Altså hvor man bruker tradisjonen som en agent på en måte da, for å oppnå noe. Mens vi har et mer folkloristisk perspektiv, da, hvor relasjonene til fortiden symbolsk, og hverken materielt eller i form av handlinger, men det en modell av fortiden som hele tiden
tolkes her og nå da. Og dette her begrep som på en måte dreier seg litt opp imot nettopp den store samfunnssaken, og at vi har vært gjennom en prosess med avtradisjonalisering, da, og at det et stort en stor forskjell mellom før og nå. Jeg har ikke et sånt tradisjonsbegrep, så det var kanskje litt forvirrende å gå gjennom hele denne rekka, for at jeg har et mer sånn begrepslogisk syn på tradisjon, og for eksempel så kan vi si at invented traditions en selvmotsigelse. Altså det blir som en altså enten så det en tradisjon eller så det ikke en tradisjon, vil jeg si da, men en påfunnet tradisjon, ja, det kan ha blitt en tradisjon eller det ikke en tradisjon, men invented, altså det henger ikke på greip. Det tre faktorer som må til for at noe skal være en tradisjon. For det første så må det være en prosess, altså en videreføring mellom individer som disse generasjonsledene, altså Anne-Kristin har lært noe til meg, for eksempel. Det må være et innhold da. Hvis ikke det et innhold så det jo ingenting. Og det innholdet må være relatert til prosessen. Og det ganske viktig. Og det kommer vi tilbake til, men i tillegg så må det da være en kulturell kontinuitet, altså at vi tre i denne rekken enige om noe da. Og det at innholdet må være relatert til prosessen nettopp fordi at veldig mye av bedømmingen foregår opp imot innholdet. Og uten det innholdet så det umulig å gjøre disse bedømmingene. Derfor så må det være en eller annen form for direkte troverdig kontakt. Og da vi over i kunnskapsteori. For hva kunnskap? Jeg ser på kunnskap som et redskap som setter deg i stand til å handle, til å skille mellom godt og dårlig, og til å innhente ny kunnskap. Det brukes jo en del dette begrepet med taus kunnskap, som også kan være veldig forvirrende, for noen tenker da at det noe som absolutt taust, mens Mikael Polanyi, som kom med begrepet i sin tid, Tacit, har en helt annen forståelse av det, for det at kunnskapen har en taus funksjon. Da. Den fungerer i stillhet som en forforståelse. Når jeg har fokus på en bestemt ting, så har jeg masse kunnskap som fungerer i stillhet rundt det, opp imot det jeg har i fokus. For eksempel å bruke et redskap, eller å analysere noe, eller å stå i en forskningstradisjon, eller hva som helst. Så fungerer kunnskapen i stillhet. Et eksempel på det liksom, altså hvis vi har språklighet på kunnskap, da, det kunnskap i bøker? Et spørsmål jeg synes godt for å illustrere det, for at når vi da går inn på, altså når bibliotekaren går hjem fra biblioteket her på museet, da, så det ingen kunnskap igjen på biblioteket, det bare uttrykk, det utsagn, det noen som, man kan gjøre det til kunnskap, men kunnskapen personlig og sitter i deg. Og språket det såpass begrenset at det ikke bare språket ikke nok til å bære kunnskapen i seg selv. Da. Da trenger vi den personlige direkte kontakten hvor jeg lærer båtbyggingen av Johan, for å si det sånn. Det ikke tilstrekkelig å bare komme med dette som muntlighet, for eksempel, hvis det båtbygging det snakker om. Og det har veldig mye å si for tradisjonens utbredelse, da. Fordi at da vi på det 1-1-nivået, eller en liten gruppe, som jobber sammen. Språket derimot, det bruker vi kreativt, og det viktig, og det en viktig del av den kompetansen som overføres, men det viktigste foregår gjennom eksemplene, for det der kunnskapen bor. Men for å få til en sånn tradering, en videreføring og lære noe, så man avhengig av en eller annen form for underkastelse.
Beklager, Anne-Kristin, men hvis jeg synes at du en dust når du prøver å lære meg noe, så vil jeg da heller ikke ta det til meg. Sant? Jeg må ha den åpenheten, og jeg vil måtte ønske å lære det av deg, faktisk. Og hvis jeg har motstand i det i meg, så vil jeg heller ikke se det du ser. Og den kritikken som kommer, den vil før eller siden komme sikkert, men da har jeg likevel måttet ha en tiltro så lenge, sånn at kritikken som kommer, den vil bygge på det jeg prøver å rive ned. Så det en frigjøringsprosess som kommer etter hvert, men før den kritikken relevant, hvis jeg begynner med kritikk første dag, så gir du også opp. Og gidde å lære meg noe på en måte, sånn at den underkastelsen som vi hadde der i stad, den må jo være toveis. Vi må finne ut at det verdt å bruke den tiden på hverandre. Da. Så kritikken den blir på en måte intern innenfor en tradisjon, da. Fordi at den bygger altså på de begrepene man har lært. Ups. Og så har vi da noen helter og skurker gjerne i de fleste tradisjoner, og det kan vi kjenne igjen. Om dette min egen tid på universitetet oppimot de jeg har lært av der, eller om det innenfor båtbyggefelt, eller hva det for noe. Og de fungerer som forbilder, og intellektuelle og følelsesmessige forbilder, og blir en målestokk for også min selvvurdering da, oppimot dette. Samtidig så foregår ikke bare læringen direkte, i en sånn linje. Men det foregår veldig mye innenfor et kull, innenfor en gruppe, på kryss og tvers. Men allikevel, og spesielt da blir disse her forbildene på en eller annen måte en sånn konkret manifestering da, i tid og rom av hvem som står for dette oppimot mitt felt. Vanligvis så pleier jeg å være veldig sånn klar på å ha veldig klare bilder her på dette innenfor noen bestemte tradisjoner, men jeg tenkte i dag så har vi kanskje ulike sånne knagger å koble dette på da. Men, så jeg vet ikke om det har funket, men når vi på forandring av tradisjonen da, så tradisjon veldig mye, altså det både kontinuitet og endring, men det nettopp utifra sine egne regler. Vi kan ha en tilfeldig endring, og det kan være en retningsbestemt endring. Men da det jo spørsmålet, hvem det som skal avgjøre om det et brudd i tradisjonen? Og her har jeg helt klart et emisk perspektiv, altså et perspektiv innenfra. Det må være tradisjonen selv som bestemmer det, for at tradisjonen overleverer både formen og prosessen og bedømmelseskriteriene for altså for hvor pirkete man skal være. Og det innenfor tradisjonen det fungerer, sånn at ingen kan komme utenifra og bedømme det. Og det synes jeg passer veldig godt opp imot nettopp konvensjonens perspektiv på dette også. Da. At det opp til utøverne og miljøet selv. Men det kan jo også føre til ganske heftige situasjoner, hvor man har veldig forskjellig perspektiv overfor det samme fenomenet. Og da det jo opp imot de etiske prinsippene som Anne-Kristin la fram i stad, viktig at det at vi som museer ikke skal være med å sementere en versjon, da. For det kan det jo veldig fort bli, og vi kan veldig fort bli dratt inn i sånne maktkonstellasjoner. Jeg skal ikke komme så veldig mye inn på dette neste her, men altså vi kan godt skille mellom både konkrete og refleksive tradisjoner, da, for at tradisjonen kan like så godt ligge på refleksjonsnivå eller på måten vi forholder oss til noe, som den veldig konkrete akkurat hva vi gjør. Da.
Det trenger ikke å være så veldig festet til akkurat det konkrete, men mer en intellektuell tradisjon, for eksempel, kan være godt innenfor. Jeg var innom dette med bøker I sted, og nettopp måten som universitetet forholder seg til kunnskap på, jeg synes jeg et godt eksempel på nettopp behovet for tradisjon, for at foreleserne og instituttene, de tør ikke la oss lese bøkene på egen hånd. Men nettopp vi får en beskjed om hvordan de skal leses. Dette skal forstås faghistorisk, eller dette kan vi humre litt av når vi ler, mens dette derimot, sånn skal vi tenke, ikke sant? Man tør ikke å la studentene lese på egen hånd, og derfor så har vi forelesninger hvor vi forklarer hvordan det skal leses. Oppimot forandring av tradisjon, da, så har vi tre forskjellige nivåer, tenker jeg. Vi har et nivå med skills, som altså, hvor du får direkte tilbakemeldinger fra objektet selv på om du behersker det eller ikke. Altså, greier du å kløyve ved eller ikke? Greier du å svømme eller ikke? Altså, drukner du, så greier du ikke det. Så har vi know-how, som mer en kunnskapsbedømming med et sosialt nivå, hvor vi har relasjoner til andre, da. Og man står I den relasjonen når det skal bedømmes. Og det jo der veldig mye av tradisjonsbedømmelsen ligger, og man avhengig av hjelpen til å bedømme, og man avhengig av dette fellesskapet, dette kollektivet. Og så har vi et tredje nivå, ifølge Bertil Rolf og Polanyi, som, altså hvor individet har en sosial posisjon som gjør at man kan endre tradisjonens innhold, da. At man faktisk I kraft av kompetansen kan være med på å endre det. Men ellers så, I mine studier så ser jeg gjerne at det tar gjerne et par-tre generasjoner å få til endringer. For at den første man fusker, den andre generasjonen fusker, men gjør det likevel med bevissthet om at det fusk, mens den tredje generasjonen kjenner til fortidens andre måter å gjøre det på, men har da tatt seg den frihet å ta det som en ny normal, da. Jeg skal gå litt grann kjapt innom ja, jeg har et kvarter omtrent, har jeg ikke det? Jo. Ja. Jeg har sett på tradisjoner innen, altså hvordan kunnskap endres når det både verdi og verdisystemer endres og samfunnsforhold endres. Og innenfor industri da, så ser jeg at det veldig mye industrifag, altså industriprosesser da, som snylter ganske kraftig på håndverkskunnskap for eksempel. Og hvor man I en sånn industrialiseringsprosess ved å stykke opp noe som har vært gjort manuelt innenfor en lang prosess, så baserer man seg på den detaljerte håndverkskunnskapen, så trekker man ut det, og så begrepsfestes det, og så blir det til maskinkunnskap. Og for eksempel når jeg har vært på Teams reperbane og drevet med repslagningsdokumentasjon der, eller jeg har snakket med farfaren min om hans veskefabrikker, eller når jeg har snakket med seilmaker, som har hatt hele håndverkskunnskapen inne, og så begynner de å eksportere produksjonen til Asia. Og så får de veldig bra seil og har god dialog over lang tid. Men så begynner de å miste bestillerkompetansen, da. For at du ikke inne I kunnskapen lenger. Og fordi at da håndverks, på en måte verdien rundt håndverket har sunket nedover, og man ikke har tatt det på alvor, og man ikke holder det ved like det daglige, så har man mistet hele bestillerkompetansen og utviklingskompetansen. Og da ser vi at også innen bygningshåndverk for eksempel, som har gått over til å bli monteringsarbeid, så det andre fagfelt som har overtatt eiendommen til den kunnskapen. Det arkitekter, ingeniører og så videre som har tatt definisjonsmakta I det feltet. Og dermed så har kompetanse
utrymme, säger Peter Sjömar på svensk då, alltså möjligheten till att leva ut kompetensen sin som hantverkare har stupt. Genom en sån avklädning och en rationaliseringseffekt, en uppstyckning hvor man inte ser sammanhängande längre. Så är frågan om vi ska då greje och komma oss komma oss uppover igen. Vi har också en värdeändring I och för sig upp emot hantverket som kommer ut av vetenskap, hvor på den ena sidan så har ju traditionsfagene varit med och peka på traditionen och ge legitimitet och ge värde genom dokumentation för exempel, men allikevel så har det väl varit mer fokus på objekten och på dokumentationen än på att vidareföra handlingen då. Och det har ju varit en stor men kanske okänd grad av vetenskaplig snylting vid att det inte redogörs för var kunskapen kommer ifrån när man dokumenterar något och publicerar något. Det är jag som kulturhistoriker som publicerar det alene och inte samman med hantverkarna för exempel. Vetenskapsfältet lider av en väldigt teoriorientering och då blir det problematiskt att placera dessa fälten in I alltså dessa praxisfälten in I vetenskapliga miljöer. Men då kan vi också spöra nettopp vad är hantverkets teori då? Nu är det hantverk jag snackar om, men vad är liksom detta praxisfältets teori? Hur kan vi lave en teori eller alltså och det fäller man väldigt och mycket går I tänker jag I en sån akademiseringsprocess är att man alltså mastersjuka det är inte att det är för många som tar master men det är det att man ska bruka teorier från utsidan in på fältet istället för att bygga teorier från insidan. Så inför universitet och högskolefältet så är det stadigt vanskligt att hantera handling som handling. I kunstfältet så har vi väldigt mycket av det samma med att kunsten ofta snylter på hantverket genom att konstnärerna är designare som får hantverkare till att utföra sina arbeten som konstnären signerar och det har vi ju från alla de gamla stora konstmalarna och framöver till idag. Fauxentication. Bogdan han levererat in en doktorgrad som han fick disputera på men han strök på disputasen. I fjor. Men han går in på detta med att se på hur kunstfaget snylter på andres färdigheter. Och han säger att inför detta eduartism-fältet så är det vanskligt att slå fast vad som är kvalitet. Och man utvecklar då en sån intern kunstisme innenfor da utdannings- og forskningsfeltet som løsrevet fra den øvrige kunsten. Han ser hvordan veldig mange setter ut nettopp disse prosessene til altså man har underleverandører da, på håndverksfeltet og til og med på skrivefeltet, ikke sant? Og det han skulle gjøre under disputasen var å få disse som hadde gjort hans POD til å komme og kreve eierskap som en performance. Men det var noe covid-greier, tror jeg, så det ble det ikke noe av. Innenfor forvaltningsfeltet så har vi også nettopp dette her det samme. Fra å være selvstendig kompetente håndverkere så har det blitt mer og mer definert utenifra. Mistet mer og mer verdi, men nå så har vi også en reverseringsprosess da, hvor håndverkerrollen snus, og hvor håndverkerne blir aktive agenter, og ikke bare de som skal utøve det som antikvaren ilegger dem. Og det er jo da å studere kilder, analysere situasjoner, reflektere over egen kunnskap, dokumentere og rapportere. For å gå litt et steg bakenfor så tenker jeg innenfor nettopp dette vitenskapens hierarki så henger vi så fast I dette med tekster og at det det som formen
at det nesten umulig å få til denne her formen for samvirke da. Hvis vi går til forvaltningen, så det litt på samme måte at man så, har vært så lenge, vi har en 100-årig historie med å være så opphengt I hellige objekter, at vi ikke greier å verdsette denne handlingen og kunnskapen I flytende form, men så kommer dette immateriell kulturarv og laver et nytt hierarki her da. Og innenfor utstillingsfeltet så eller innenfor formidlingsfeltet så jeg veldig usikker på hierarki egentlig. Men jeg tenker nettopp dette feltet med immateriell kulturarv, det som gjør det spesielt da, jo at det må, altså det umulig å forvalte det uten å drive formidling. Og dermed så finner vi kanskje innenfor museene et nytt møtested, men siden disse tre feltene, formidling, forskning og forvaltning har så ulike verdisyn, da. Har så ulike hierarkier, så blir det også en eller annen form for maktkamp, tror jeg, ut av dette her, da. Som gjør at det kan bli vanskelig på en måte, eller unødig vanskelig, da, å få til en del av disse prosessene. Så, og dette med makt, det jo sånt tosidig begrep på en måte som en tvangssak på den ene siden, altså, men samtidig så det jo noe med å kunne oppnå noe da, gjennom å peke ut en ny retning. Og det krever jo da en eller annen kontroll over ressursene. Som gjør at man greier å komme hakket videre her da, for å oppnå det vi trenger for å ta vare på disse, eller for å få disse prosessene til å gå da, og da det nettopp hvordan bygge prosjekter som fungerer på den måten, som greier å ta hånd om både det interne I tradisjonene og forholdet til de andre feltene rundt. Skal vi se. Var det lurt? Nei, skal vi se. Jo, jeg skulle bare dit. Og da, det nettopp noen sånne indre og ytre faktorer, jeg vet ikke om du ser det som står rundt, ja, men tradisjonen I midten da, så har den relasjonene til alle disse andre tingene rundt da. Fordi at når nettopp det har vært en sånn nedadgående fase over tid, og hvor tradisjonene har vært marginalisert, I hvert fall de tradisjonene som ligger I arvefeltet. Da. Så har tradisjonen til en viss grad fjernet seg fra den naturlige situasjonen de har stått I, for en veldig viktig del av dette dreier seg jo om markedskontakt, om kontakt med miljø utenfor, og om hvordan tradisjonen står I veldig mange forhold til, til sitt lokalsamfunn. Da. Og nå en del av det sprengt, og da står vi plutselig I kontakt med utdanningsinstitusjoner, med myndigheter, og med helt andre økonomiske rammer. Da. Og da tenker jeg vi som museer I hvert fall må nettopp der vi kan og bør gjøre noe, kanskje ikke å drive og lave disse rene reservatene, men å sørge for at vi får til den kontakten, da, at vi det møtestedet, at vi greier å fasilitere sånn at tradisjonene kan få noen vilkår til å fordype seg og utvikle seg, drive forskning, at vi kan støtte på kunnskapsproduksjonen. Og den andre siden, og hjelpe de I å få et godt miljø rundt seg. Da. Når jeg leste denne her Museum og samfunn, Telemarksforsknings evaluering av museumsreformen, så synes jeg Eivind Falk ved NHI, Norsk Håndverksinstitutt, sa det fint at det på begynnelsen var en veldig økt bevissthet om at det trengs tiltak for å redde immateriell kunnskap, mens nå så det mer og mer tydelig hvordan denne kunnskapen må ses I sammenheng med omgivelsene,
utøverne og andre som deler kulturtradisjonen, altså den sosiale og kulturelle konteksten. Og da vi ikke bare der I tradisjonen, da det ikke bare det å få til båtbyggerne, men det like mye å få fram seilerne, og å få fram at dette gir mening rundt oss I samfunnet. Da. Så innenfor tradisjonen da, så tenker jeg at tradisjonen håndterer endringene ut fra sin forståelse av rammevilkår og kontekst, og jo viktigere man synes det å videreføre det, jo mer vil jo da tradisjonsbærerne prøve å videreføre det. Da. Og det vel det som det viktigste grepet på en måte for å få til videreføring. Og det kan være marginalt, men det opp til tradisjonsbærerne selv, det å tolke situasjonen og om det skal videreføres, om det skal endres radikalt, eller om det skal bare få lov å dø. Jeg tenker altså det at all kunnskap henviser tilbake til sin egen kontekst veldig viktig, og at det denne her en til en, eller denne veldig direkte læringen en del av det, men samtidig at vi får med oss dette store samfunnet rundt. Da. Og at endringen I verdi og status I disse relasjonene utenfor, altså den ringen utenfor, veldig viktig for hvordan tradisjonen ser seg selv og hvilke valg den gjør. Og det individene selv som eier kunnskapen, og vi som institusjoner altså må tilrettelegge for deres utøvelse gjennom å gi dem definisjonsmakt, men også hjelpe dem på de økonomiske vilkårene på en eller annen måte. Ja, det var... forsvant du? Der. Må slutte med en båt også. Sånn. Ja. Du la veldig stor vekt på det med tradisjonsoverføring, handelsmål og kunnskap, bare du ikke en måte for underkastelse. Nå jeg jobbet med bålbygging og skipsbygging I 40 år, og jeg over på Rosene. Men og det jo den handelsmål og kunnskapen jeg har vært med. Men jeg kjenner det med underkastelse, men det noe som ligger bak det underkastelse. For du underkaster deg jo ikke hvis ikke det en gevinst I å underkaste seg. Og nettopp det tror jeg nøkkel. Fordi jeg har sett med de bålbyggerne I Grimstad-området, Arndalsområdet, det at de opprettholder I, ja, jeg funnet slektsledd som går over 10 år, altså 10 slektsledd, ja. Som det fartusen eller svigersen eller onkel og sånt. Men det som hensikt med underkastelse, som du kaller det, det jo det at det lønnsomt. For de til og med holder det hemmelig, den kunnskapen. Og det poeng I seg selv, og det var derfor nå jeg har vært fått over for Rosen på grunn av Rosen-sjokolade, fant en generasjonsrekke på 13 generasjoner, der de holdt kunnskapen hemmelig. Og hvis du spør de etterslekta I dag, nei, de vet ingenting om Rosen, de vet ingenting. Fordi at hvis de holdt det hemmelig, og hvis de holdt det inn på egne rekker, så var det økonomi, og det var makt. Og det var skipsbyggerne, de var I Grimstad-distriktet, I hele vindkilen rundt I Grimstad. De holdt kunnskapen I egne rekker, og de var ikke lausknyttet. De var bare fatusøl, og det økonomi. Kunnskap og makt. Ja, det veldig mye makt I det, men det med underkastelsen, det
Hvis jeg skal lære noe av en annen, da, så jeg avhengig av det, men samtidig så det ikke sikkert at du underkaster deg meg på en måte andre veien, og ikke gidder å lære bort til meg, for du gidder ikke å gi fra deg hemmelighetene, så da jeg plutselig blitt en slave på en måte innenfor systemet. Da. Altså jeg får være med på arbeidet, men jeg får ikke være med I innsikten. Og det har vi jo der hele tiden. Nei, men da det spørsmålet hvor står du I den rangstigen og for å få tilgang da. Så man må jo starte et sted ofte. Og ofte så starter man I flishaven. Ja. Flisgutt. Nå vil jeg gjerne, for vi har et veldig stramt program, og vi skal være sammen I hele kveld. Og jeg foreslår at I morgen skal vi også være sammen. Alle som her har sagt at de skal være her I morgen. Så da kan vi sette av litt tid til spørsmål. Så noter spørsmålene og foredragsholdene. Det bare Tora som ikke vil være med oss I morgen. Og da vil jeg be dere som I salen om å sitte helt stille. Men så vil jeg gjerne takke de som har vært med oss I dag, som ikke til stede her. Ja, si tusen takk og ha en riktig god aften.